God morgen alle sammen, eller god formiddag kanskje. Det er en glede å ønske deg velkommen til dette brukerseminaret som Forskningsrådet arrangerer her hos Oljedirektoratet i våre lokaler. Nå ser jeg dere et par til på vei inn. Kan dere lukke døra etter dere, kanskje? Ja, det går fint. Mitt navn er Kirsten Veggeland, jeg jobber i Oljedirektoratet og er medlem av programstyret i Demo 2000. Og derfor er det en veldig glede å se at det er så mange her. Jeg skal etter hvert gi ordet over til den som er ansvarlig for Demo 2000, Anders Stensen. Men først vil jeg bare gjøre dere oppmerksom på, i tilfelle det går noen alarmer, så er det altså nødutgang. Så er det utgang enten opp trappa eller ut her og følge skiltene ut. Og så er det samling bak på den store parkeringsplassen. Og som jeg vet, så er det ikke planlagt noen brandøvelse i dag. Det har jeg fått beskjed om. I tillegg tenkte jeg bare minne dere på at jeg kan skru av lyden på mobiltelefonene. Det er ganske lurt. Så da vil jeg bare ønske lykke til og håpe dere får et nyttig seminar for dere. Og så, Anders, da kan du overta. Ja, velkommen alle sammen. Det er hyggelig at det er så stor interesse for den utlysningen vi nå har nå til høsten, som vi skal gjennomgå mer i detalj senere. Jeg vil også takke Oljedirektoratet som stiller disse lokalene til rådighet for oss her i Stavanger. Det gjør det ganske enkelt for oss å kunne holde slike søkeseminarer. Ellers hadde vi måttet betale ganske dyrt for leie av lokaler. Da går det mer penger til dere. Det som er formålet med å dele ut penger. Vi har et ganske interessant program. Først så skal Harald Nypan fra Norsk Olje og Gass. Han står jo da, hvis du leser på skiltet, så står det Statoil. Han har lånt ut til Statoil, men han har ledet dette som gjelder da det nye veikartet som Norsk Olje og Gass lanserte i Arendal på onsdag. Harald? At det står Statoil på, der kom lyden. Det stemmer at det står Statoil på skiltet, men i denne sammenheng så er det på vegne av Norsk Olje og Gass da, som har utarbeidet et veikart for norsk sokkel, som primært er et klimaveikart, men som også angir forretningsmessige ambisjoner da, på lang sikt. Da. I tillegg så har Konkraft, som et samarbeidsorgan mellom Norsk Olje og Gass, Norsk Industri, Rederiforbundet og LO, lagt ut en klimarapport. Og begge disse dokumentene ble lansert i Arendal nå på onsdag. Og der var alle lederne for fagforbundet til stede, og Gerd Kristiansen i LO, og flere av lederne for underforbundet i LO. Da. Så, og styreformann, som er leder for Norske Kjell, og Arne Sigve Nylund, som er leder for Norsk Sokkel i Statoil, var også med der. Så det har vært en bred forankring, så det er litt upresist å si at jeg har ledet arbeidet. Jeg er bergenser og god selvtillit av og til, men det var mange som har bidratt der, og det er nok min kollega Hildegunn Blindheim som har vært den som har brukt aller mest tid på dette arbeidet. Yes, da tror jeg bare skal begynne. 15 minutter er det jeg har. Jeg pleier å ha for mange slides, så det jeg tenkte var at jeg legger det frem, og så tar vi spørsmål til slutt. Ja, introduksjonen har jeg for så vidt tatt. Jeg tror ikke jeg skal gå gjennom selve agendaen, men kan begynne litt med bakgrunnen. Hvis vi skal løfte det veldig opp, da, så kan vi ta utgangspunkt i det som heter FN sine bærekraftsmål. Det høres kanskje litt overordnet og vagt ut, men FN har da nylig etablert 17 bærekraftsmål, altså for bærekraftig utvikling, eller sustainable development, som vi ser på nynorsk. Og der ligger det flere mål som egentlig berører oss som jobber innenfor energi. Det første har egentlig kanskje ikke noe direkte med energi å gjøre, men det går på å bekjempe fattigdom, altså bringe samtlige i verdens befolkning ut av fattigdom. Vi mener det er veldig relevant. Mål nummer 7 er det som går direkte på energi. Der sier de at vi skal, som verden, sørge for at vi har tilgang på bærekraftig,
pålitelig og energi som alle kan ha råd til. Og det er tre leddsetninger der, altså det er tre underformål, og alle er viktige. Grunnen til at vi står her i dag er kanskje, tror vi kanskje er primært på grunn av det med bærekraft, altså at vi skal redusere vårt fotavtrykk når det gjelder karbon i denne sammenheng, altså klimagassutslipp. Men den underliggende grunnen til at vi som bransje eksisterer er jo at vi leverer energi. Og vi leverer pålitelig energi, og vi leverer energi som faktisk, selv om det er dyrt i oljebransjen, er relativt tilgjengelig og noe som verden har råd til. Så det er viktig at de tre formålene er balanserte, og det er utgangspunktet. Og når vi ser inn i glasskulen for fremtidens energietterspørsel, så er det sånn at norsk olje og gass, norsk oljebransje, vi stiller oss bak 2-gradersmålet, så jeg tror de fleste har fått med seg, altså 2-gradersmålet for global oppvarming, er at vi skal begrense global oppvarming til maks 2 grader i forhold til før industriell tid. Og da lener vi oss på prognoser hvor dette målet oppnås. Da. Det er i hvert fall sånn som vi tenker i norsk olje og gass. Men selv i et sånt scenario, eller i sånne scenarier, så vil det være behov for store mengder olje og gass. Det er viktig å være klar over. Hvis vi ser på IEA, altså det internasjonale energibyrået, så har de flere scenarier, og de har ett scenario der vi klarer å nå 2-gradersmålet. Og der viser det at selv i 2050, som er langt frem i tid, så vil det være stor etterspørsel etter olje og stor etterspørsel etter gass. Faktisk er det sånn at i en sånn verden, der du har en enormt stor altså en økning i fornybar energi, så vil det fremdeles være sånn at det vil være behov for å investere mer i olje og gass, altså i måltid det du trenger av ny energi. Og det er jo basert både på fremtidens etterspørsel, men også basert på at våre felter har en decline-rate hvis vi ikke investerer. Så dermed så er veikartet som vi skal lansere nå på onsdag, det har 2 hovedformål. Det ene er å ta ut potensialet på norsk sokkel, for vi ser at norsk sokkel har et betydelig restpotensial. Det var noen fra OD her. Dere anslår at under halvparten er produsert så langt. Det er noe vi deler, det synet. Så vi ser et stort potensial for verdiskapning langt frem. Og hadde ikke vi sett det, så hadde det ikke vært noe stort poeng å gå inn på klimamålene heller. Så disse to tingene henger sammen. Så mål nummer 2 er å ta ned vårt klimafotavtrykk. Vi ønsker å være en del av løsningen, og ikke en hovedproblem. Som sagt, det er 2 rapporter som er lansert på onsdag. Det er klimaveikartet, som er et policy-notat, mer overordnet notat. Det har 2 ting. Det har noen overordnede ambisjoner, og da har vi delt det inn i 2030 og 2050. Og så har vi tilsvarende på det forretningsmessige, altså på produksjonsdelen. I tillegg så er det lansert en klimarapport, som er et mye tjukkere dokument, mer detaljert dokument, som går inn på nøkkelteknologier på klimadelen. I veikartet så har vi også en handlingsplan som angir litt hva vi ønsker å få til, spesielt de nærmeste årene. Jeg skal komme litt tilbake til det. Organiseringen av arbeidet er ganske viktig. Jeg nevnte litt i introen. Dette er et felles prosjekt mellom norsk olje og gass, norsk industri, Rederiforbundet og LO. Og det er gjennom det som heter Konkraft. Konkraft er ikke noe ny oppfinnelse. De har operert i en rekke år og gitt ut en rekke rapporter. Det startet nok ut som et samarbeid mellom norsk olje og gass og norsk industri, og så ble det etter hvert besluttet at vi tar dette i Konkraft-regi. Og vi har også involvert OG21 i arbeidet. OG21, de som lager den nasjonale teknologistrategien for vår bransje. Så selve målene da. Som dere ser her, så det er 2030-mål og 2050-mål. Før jeg tar 2030-målet, så kan jeg si at i 2008 så etablerte Konkraft et mål for utslippsreduksjon, hvis vi tar klima først da, på 1 million tonn i årlige besparelser fra 2008 til 2020. Det målet har senere blitt økt, og det er primært basert på Statoil, som klarte å oppnå det målet før tiden, altså før 2020, så de har økt
sin andel av målet, som var 800 000, altså 80%, til 1,2. Det betyr at det totale målet for bransjen ble 1,4 og ikke 1. Det vi gjør nå er at vi sier at fra 2020, som var målperioden for det opprinnelige konkurransemålet, til 2030, så skal vi stramme skruen ytterligere og legge på 2,5 million tonn av unngåtte CO2-utslipp. Egentlig CO2-ekvivalenter. Det mener vi er særdeles ambisiøst. Vi har ikke alle svarene på hvordan vi skal få det til. Altså, vi har en del mulighetsrom som er tegnet opp, selvfølgelig. Men det er ikke sånn at det har vært en bottom-up-prosess der vi har stekket opp alle tiltakene, og så har vi kommet til 2,5. Her er det et betydelig gap mellom det som er stekket opp og det som vi har målsatt. Men sånn var det også i 2008, så det er viktig å få frem. Så det er et ambisiøst mål, men vi tror at det er et realistisk mål. Det som er viktig er at vi målsetter også produksjonen, og sier at vi tror at vi skal klare å opprettholde dagens produksjonsnivå, riktig nok målt i oljeekvivalenter, frem mot 2030. Det er også et ambisiøst mål, men når vi ser på produksjonsprofiler og vi ser på letepotensialet, så tror vi at det også er mulig. Det kommer definitivt ikke av seg selv. Det må investeres mye, men det er fullt mulig. Så er det jo langsiktige ambisjoner for 2050. Det er klart gjennomsiktigheten eller transparensen, som vi sier på nynorsk, frem mot 2050 er en del lavere enn 2030. Så her har vi ikke tallfestet det, men vi har sagt at vi skal opprettholde vår ledende posisjon innenfor klimautslipp, og at det skal være vesentlig reduksjon i forhold til det nivået som vi har i 2030. Så vi strammer skruen ytterligere i forhold til 2030. I tillegg så har vi målsatt en utvinningsgradsambisjon på 60%. Hvis jeg husker riktig, så ligger vi på ca. 50% ut fra dagens planer på sokkel. Dette er jo kjempeambisiøst, og de som sitter i rommet her, hvertfall mange av dere, vet at det å kombinere høy utvinningsgrad med lave utslipp, det er en krevende ambisjon. For det halve produksjon kan være ganske energikrevende. Yes, hvis vi tar disse målene som vi har på klima, da, altså de 2,5 pluss de 1,4 da, som vi målsatte sist, legger de sammen. Bare for å kalibrere det og gi en følelse av hvor mye det betyr, så tilsvarer det 70-80% av utslipp fra alle personbiler i Norge. Så vi får jo av og til kommentarer fra miljøbevegelser at dette betyr lite i den store sammenheng. Det mener ikke vi. Vi mener at dette betyr ganske mye. Vi er sikkert flere her som kjører elbil. Det er 90 000 elbiler i Norge. 2,5 millioner personbiler. Så dette er et vesentlig tiltak. Og hvis vi hadde lagt på verdensgjennomsnitt i CO2-utslipp på norsk sokkel, så hadde vi hatt dobbelt så høye CO2-utslipp. Og den doblingen hadde tilsvart mer enn all CO2-utslipp i norsk transportsektor. Så det vi gjør her mener vi er veldig viktige bidrag. Yes. Så aksjonsplan og videre oppfølging. Jeg skal ikke selvfølgelig liste opp hele aksjonsplanen. Det som jeg synes det er verdt å trekke frem her, er at vi foreslår å etablere et sånn senter for fremragende forskning innenfor klimaområdet. Altså etter modell av senteret for økt utvinning. I tillegg så har vi foreslått at tilskudd til forskning og utvikling, og det er jo nettopp derfor vi er her, skal øke med 100 millioner årlig. Altså første år så blir det 100 millioner, 200 neste året, og så fortsetter det helt til år 10, sånn at den totale rammen på 10 år blir 5,5 milliard. Og så sier vi at bransjen forplikter seg da til å stille opp med tilsvarende økning, sånn at den totale økte forskningsrammen over de 10 årene vil bli 11 milliarder. Dette har vi selvfølgelig ikke fått avklart om vi får tilslutning til, men det er det bransjen spiller inn. Noe annet som jeg synes er viktig å trekke frem her er at vi er jo primært en oppstrømsbransje, altså driver med produksjon av hydrokarboner, men vi ser også for oss å ha en rolle innenfor karbonfangst og lagring, eller CCS, og primært innenfor lagringsdel, altså det å bruke reservoir eller andre formasjoner til lagring av CO2. Og vi må også være aktiv, bygge allianser med andre bransjer for å få opp en fullskala verdikjede for karbonfangst og lagring.
Jeg tror det er en helt avgjørende teknologi for å lykkes i fremtiden. Da tenker vi for eksempel på prosessindustrien, som har laget et tilsvarende veikart som oss her i Norge, og har kjempeambisjøse ambisjoner, og de lener seg i stor grad på karbonfangst og lagring. Her vil det selvfølgelig også kreves tett dialog med myndighetene. Og dette er ikke bare et teknologiløp, det er også det å legge til rette rammebetingelser og få testet ut en verdikjede. Når det gjelder selve oppfølgingen av veikartet, så vil vi selvfølgelig følge opp som i dag, utslippene årlig. Og vi har også sagt at Konkraft sin klimarapport skal oppdateres hvert femte år. Når det gjelder selve målene, så er det ikke noe alternativ å gå tilbake på de målene. Så enten står vi ved målene, eller så vil de skjerpes inn. Så det er Paris-style, det vel, har det blitt nevnt. Backsliding, sa de på godt nynorsk. No backsliding. Nå skal jeg klare å runde av, håper jeg. Bare en liten oppsummeringsslide. Det første er at bare gjenta at norsk olje og gass stiller seg bak klimamålene, som ble satt blant annet i Paris. Bare presisere at prosessen her begynte lenge før Paris. Så strategien for norsk olje og gass, der klima ble løftet opp, ble utarbeidet i 2014 og tilsluttet i 2015. Så dette var noe vi gjorde på eget initiativ før Paris. Nye målet, 2,5 millioner CO2-ekvivalenter i unngått utslipp frem mot 2030, altså i de 10 årene fra 2020 til 2030. Og det kommer da på toppen av de 1,4 som vi håper vi skal få til 2020. Og så foreslår vi en styrkning av klimarettet FoU. Og klart, i denne salen her, så er det viktig å få frem at dette er noe som bransjen virkelig satser på, og forplikter seg til å gjøre. Og forskning og utvikling vil være helt avgjørende for at vi klarer de langsiktige ambisjonene. Og da er det viktig at både leverandører og oljeselskaper er på tærne, og utarbeider gode søknader, for eksempel i dette forskningsprogrammet som vi skal snakke mer om i dag. Så uavhengig av hva som blir kostnadsrammene her, eller hva vi får av myndighetene, så vil selskapene måtte vri sin forskningsinnsats også mot klimarettet forskning. Så her vil det være et marked, og da er det egentlig opp til dere å ta det markedet og skrive gode søknader. Takk for meg. Ja, takk. Er det noen spørsmål til Harald? Nei, da takker jeg Harald for et utmerket foredrag. Jeg kan jo si så mye at det han snakker om, det ligger også til grunn for en del av de satsingene som nå gjøres i Forskningsrådet. Så det har jeg vært jobbet med ganske lenge. Før jeg kom hit i dag, eller siste jeg gjorde før jeg kom hit, det var egentlig å sjekke hva var oljeprisen. Og nå var den nesten 51 dollar, så det går i hvert fall rett i veien. Og oljefondet var på 7319 milliarder. Og det er fortsatt mye penger å putte inn i den kassa. Neste mann til å holde innlegg her, det er Arne Holhjem fra Oljedirektoratet, som er en pådriver for å få ny teknologi ut på sokkelen. Men Arne sitter også sentralt i utviklingen av OG21-strategien. Vær så god, Arne. Takk for det. Ja, det går i riktig retning med oljeprisen. Det går nok litt opp og ned, er jeg redd for. Men det er hyggelig når det går opp. Takk for invitasjonen til å snakke her i dag. Vi i OD, vi er opptatt av dette med teknologi. Vi er opptatt av å få tatt teknologien i bruk på sokkelen, slik som du sa. Og i vanskelige tider så kan bruk av ny teknologi bidra til smartere løsninger og til å redusere kostnadene. Og det at Demo 2000 har fått ekstra midler fra regjeringen som en del av regjeringens tiltakspakke, det er gode nyheter, synes vi. Disse midlene skal bidra til å sikre norsk kompetanse, sysselsetning
og en konkurransedyktig leverandørindustri. Så med andre ord, det er vår felles framtid dette dreier seg om. Nå er det 50 år siden de første blokkene ble delt ut på norsk sokkel. Så dette er en langsiktig bransje. Og som ble nevnt tidligere her, fremdeles så er det bare litt under halvparten av de forventede ressursene som er produsert og solgt. Og det betyr store gjenværende ressurser som vil gi et grunnlag for lønnsom drift i mange, mange år fremover. Men dette krever at beslutninger som tas har et langsiktig perspektiv. Vår største bekymring, eller en av våre store bekymringer, er at selskapene i vanskelige tider som nå mister dette langsiktige perspektivet og tar kortsiktige valg. Og det, hvis de gjør det, så kan det føre til at ressurser og verdier går tapt. Derfor så står vi på og legger press på selskapene til å tenke langsiktig. Vi ser at lønnsomme prosjekter, altså samfunnsøkonomisk lønnsomme prosjekter, ofte ikke er helt lønnsomme nok for selskapene. Det er krevende, men det må gjøres, derfor så trykker vi på. En utbyggingstillatelse, den gir både rettigheter og plikter, og myndighetene kan ikke akseptere at selskapene bare skummer fløten og tar ut de enkle ressursene. Bruk av ny teknologi er en nøkkel til å øke lønnsomheten på disse mer krevende ressursene. Og her er Demo 2000 som skreddersydd for å være med og finne og implementere gode løsninger. Så hvorfor er vi så opptatt av dette i OD? Jo, en av våre viktigste oppgaver, det er å være en pådriver for å sikre at alle ressursene som er lønnsomme for samfunnet og for selskapene blir produsert ved å vektlegge det langsiktige, ved å se nøye på alle oppsidemuligheter, ved å påpeke områdeløsninger med samordning på tvers av utvinningstillatelser, at selskaper som med felt i nærheten av hverandre med forskjellig eierandel, at de tenker sammen, og å følge opp at tidskritiske ressurser ikke går tapt i nærheten av eksisterende infrastruktur, for eksempel. Men det høye kostnadsnivået vi har hatt, kombinert med det sterke fallet i oljeprisen, det gir oss utfordringer. Det er derfor viktig nå at næringen, altså oljeselskapene og leverandørindustrien, jobber i samarbeid for å fortsette effektiviseringen og klare å gjøre noe med det høye kostnadsnivået. Det er viktig at kapitalbegrensninger ikke stopper tidsriktige prosjekter, og det er viktig at eksisterende infrastruktur blir ivaretatt. Bare vise et bilde over situasjonen på norsk sokkel ved utgangen av fjoråret. Altså det grønne her som dere kjenner til, det er det som er åpnet for petroleumsvirksomhet. Og det siste som ble åpnet, det var jo her oppe i nord, og spesielt oppe i nordøst, og 23. runde har tildelt blokker her oppe. Så vi beveger oss nå nordover, og det gir spennende og nye utfordringer, også for utvikling av ny teknologi. Og så tenkte jeg bare jeg skulle vise denne her diagrammet som viser hvor mye av forventede ressurser vi har solgt og levert, hvor mye som er i reserver i eksisterende felt, ressurser i felt, ressurser i funn og uoppdagede. Og det er klart, dette er gjort, men her, og spesielt som vi beveger oss oppover her, så trenger vi ny teknologi. Her er det veldig mye de, skal vi si, de vanskelige ressursene, og
det, vi trenger nye, gode og, og smarte løsninger for å realisere de verdiene. Så er det sånn at teknologiutviklingen den har hatt enorm betydning for norsk sokkel. Det gjelder fra de store teknologiske gjennombruddene til de små duppedittene som kan gjøre en veldig stor forskjell. Og norsk industri var i førersetet for utvikling av havbunnsteknologi, og utviklingen av ulike utbyggingsløsninger gjør at en dag har flere verktøy i verktøykassa og flere muligheter når en skal vurdere utbygging av felt. Hvis du ser på hele norsk sokkel, veldig mange forskjellige utbyggingsløsninger. Vi har en kjempestor verktøykasse å øse fra. Vi har fått økt reservoarforståelse. Først med gjennombrudd av 2D-seismikken på 70-tallet, så et nytt gjennombrudd med 3D-seismikken senere. Og 3D er videre utviklet til 4D, sånn at vi kan permanent overvåke reservoaret, for eksempel på produserende felt. Og dette er jo installert på en del felt på norsk sokkel nå. En veldig spennende teknologi som jeg helt sikker på kan utvikles videre. Bedre boreteknologi, det fikk sin svenneprøve på Trollfeltets tynne oljesoner, hvor produksjonen av disse ble løst med lange horisontale brønner. Og dette med flergrensbrønner, det medfører i dag at mindre funn har blitt lønnsomme. Vanninjeksjon og gassinjeksjon for trykkvedlikehold i reservoarene, det er noe standard i Norge, har vært det lenge, men det har vært avgjørende for den høye utvinningen som vi har oppnådd, og viktig for å nå de målene en setter seg om 60%, for eksempel. Og tidligere forbud mot fakling og innføring av CO2-avgift har bidratt til lavere klimagassutslipp per fat på norsk sokkel, sammenlignet med andre områder, og jeg tror også til bedre ressursutnyttelse. Men det er ikke bare nok å utvikle teknologi, vi må også ta ny teknologi i bruk. Vi må utnytte den eksisterende infrastrukturen, innfasing av funn til eksisterende infrastruktur. Det er viktig for å forlenge levetid og til å bidra til økt utvinning fra disse feltene. Vi trenger flere brønner. Fra 2002 er gjennomsnittskostnaden for boring av brønn økt kraftig, og på felt i drift er boring av flere brønner et av de viktigste tiltakene for å få mer ut av reservoaret. Vi må også få til utbygging av funn med stor avstand fra infrastruktur. Vi har to gassfunn, Snøhvit og Ormen Lange, henholdsvis 140 og 120 kilometer fra land. Vi klarer ikke så lange avstander med oljefelt. Her trenger vi teknologiutvikling. Barentshavet er et område med foreløpig få utbygginger, store avstander og en forventning om store uoppdagede ressurser. Og også når du beveger oss nordover, klimatiske forhold som lave temperaturer og mulighet for sjøis, når den er langt nok mot nord, må det tas hensyn til ved valg av utbyggingsløsninger. Og også som vi har hørt i forrige innlegg her, vi må ha fokus på utslippsreduksjoner og energieffektivitet. Det er et tema som må løftes fram, som du nevnte, spesielt med det blikket bransjen har på seg når det gjelder miljø og utslipp. Og jeg også vil vise til OG21s teknologistrategi. Den gir en veldig god oversikt over teknologibehovene på norsk sokkel. Jeg kan også nevne der at det jobbes med en oppdatering av den strategien, og den oppdateringen vil bli lagt fram i OG21-forum i november i år. Så det er en spennende seanse. Nordsjøen har siden oljevirksomheten startet vært et laboratorium. Nå er det viktig at vi ikke sakker akterut i forhold til å ta i bruk og utvikle ny teknologi. For behovet for teknologiutvikling, det er fortsatt meget stort.
Så hva kan vi gjøre i Norge? Og da tenker jeg Norge litt kontra andre sokler, for dette er veldig viktig for leverandørindustrien. Hva kan vi gjøre for å beholde denne topplasseringen? Vel, jeg har ikke alle løsningene, men jeg tror stikkord å redusere kostnader, effektivisere og øke utvinningen av olje og gass. Og jeg har heller ikke noe detaljert oppskrift, men jeg tror i skjæringspunktet mellom akademia, forskningsinstitutter, leverandører, gründere, oljeselskap, forskningsrådet og myndigheter. Der ligger løsningene. Og hva er det egentlig vi snakker om når vi nevner disse mulighetene? Vel, det kan være så mye. Det er selvfølgelig eksisterende felt å få mye ut av eksisterende felt, men det er også mye med de funnene som skal bygges ut. Og vi ser at vi har, hvis vi ser bort fra Johan Castberg her, her er det cirka 80 funn, som de fleste er små eller mellomstore. Og, men de aller fleste ligger nær eksisterende infrastruktur. Nå skal man ikke spå hvordan det kommer til å bli, men det er vel å forvente at de fleste av disse vil være subsea-løsninger knyttet opp til eksisterende infrastruktur. Og det er prosjekter som historisk har hatt en relativt god lønnsomhet, og selv om disse ikke er vært, kanskje er så veldig store, så burde veldig mange av de være lønnsomme, også med en oljepris sånn som den er i dag. Dette bildet her er malt på veggen på Universitetet i Stavanger, og det representerer de unge, smarte hodene, framtiden. Og jeg går ut fra i dag, så kaller vi på dagens smarte hoder. Mange av dere er her. Dere som har ideene, som har utviklet produkter, som venter på å bli testet ute i den virkelige verden. Så jeg får avslutte da med Frank Zappas ord om «A mind is like a parachute. It doesn't work if it's not open». Så la det være en inspirasjon, og lykke til med prosessene rundt Demo 2000. Neste på agendaen, det en som faktisk har hatt mange, og har mange prosjekter gående i Demo 2000. Og ved siste tildeling så fikk han 20 millioner, så vær så god, Oddvar. Takk. Da den, ja. Takk skal du ha. Ja, god formiddag, alle sammen. Jeg har... Som ble sagt her, vært heldig og fått en ikke ubetydelig tildeling ved siste runde. Jeg skal fortelle litt om prosjektet, og titlen er gitt «Hva gjorde vi for å lykkes?». Så her kommer altså fasiten. Jeg må starte litt med å fortelle om selskapet jeg representerer, Forskningsinstituttet IRIS. Etter det så går jeg gjennom veldig kort prosjektet og litt forarbeid til prosjektet og prosjektsøknaden, og avslutningsvis da fasiten på kongespørsmålet. IRIS, det er et forskningsinstitutt lokalisert nærmeste nabo til Oljedirektoratet og Petroleumstilsynet og Innovasjonsparken. Smeltedigel for innovasjon, forskning og så videre. Vår visjon er at forskning skal skape
store verdier. Med det sagt, så har vi fokus på å samarbeide tett med dere i industrien. Fordi at vi driver ikke med grunnforskning, men med anvendt forskning. Og det betyr at vi er opptatt av at det vi forsker på skal komme til anvendelse. Vi ønsker at det skal komme ut i bruk og bidra til verdiskapning. Det ble etablert i 1973, skiftet siden navn i 2006 til IRIS, etter at universitetet kom inn på eiersiden. Det er et kundeorientert institutt, som sagt, med tre hovedforskningsområder, energi, miljø og samfunn. Misjon, mål, det er å utføre forskning og utvikling og distribusjon av forskningsbasert kunnskap til industri og samfunnet for øvrig. Både nasjonalt og internasjonalt. Og vi er opptatt av at dette ikke bare er noe som er for den norske kontinentalsokkel, men det skal også bidra til verdier og utenfor landegrensene. 200 ansatte, pluss minus, og en herlig kombinasjon av 25 ulike nasjonaliteter. Så vi er ikke helt enige om hva som er det førende språket, men vi har havnet på norsk. Fremheve IRIS Energi, for det passer best til det vi holder på med i Demo 2000-prosjektet. Det er en forskningsavdeling som er den desidert største i IRIS. En jobber da spesielt med å få bidra til effektivisering og sikring av energiproduksjon. Vi har fem forskningsområder med hovedvekt på det som har med båre- og brønnteknologi, derunder automatisert boring, som jeg kommer til å snakke litt om her, og økt oljeutvinning. Der har vi forskere som en kan vel beskjeden si er i verdenstoppen. Så prosjekt som industrien har, om det er Demo eller andre prosjekt, så er det en spennende partner å invitere med som forskningspartner. Så ta det med dere. Så har du da en forskningsinfrastruktur som er med å bidra til at forskningen lykkes. Det å kunne demonstrere, teste ut ulike nivå av prosjektet, og til slutt få en pilotering eller demonstrasjon før det skal til pilotering, er betydelig verdifullt. Her tilrettelegger vi i all hovedsak anlegget for behovene som industrien har, som instituttet har for forskning, og akademia og så videre. Så vår jobb er å forvalte dette anlegget til beste for bransjen. Det er en arena der vi driver med forskningsstøtte, som sagt. Vi driver med all type testing. Vi driver også med å bistå med å tilrettelegge for trening på disse ulike prosjektene eller løsningene som bransjen kommer med. Så det kan brukes til alt mulig. Det er ikke noen samlebåndsløsninger, så alt blir i all hovedsak skreddersydd etter behov. Så hvis dere ikke har vært der eller kjenner til det, så ta kontakt. Så, prosjektet. Arbeidstittelen Demonstration of Automated Drilling Process Control. Forkortelsen er jo, sier seg selv, ikke veldig oppfinnsom. Prosjektpartnerne, det er foruten oss selv, Robotic Drilling Systems, som bidrar med topside robotiserte boremaskiner. Så er det Sekal med automatisert nedhullssystem. Oddfjell Drilling med kompetanse innenfor det operative med boring. Statoil, som har både på sponsor på pengesiden, men også på ressurser og en fremtidig viktig bruker av deler og hele resultatet av prosjektet, og selvfølgelig Forskningsrådet, det var utslagsgivende for å komme i gang med dette prosjektet. Helt åpenbart. Så da, primærmålet med dette prosjektet, det er for å få demonstrert ut et fullt ut automatisert boreprosesskontrollsystem, basert på robotiserte boredeksmaskiner og et automatisert borekontrollsystem som fortløpende tilpasser seg endringer i brønnen. Vi snakker mye om automatisert boring på ulike nivåer. Det som er hovedmålet med dette er å få demonstrert alt dette satt i en sammenheng. Vi skal automatisere
boreprosessen fra A til Å, eller fra kronblokk til borekrone. Det er ikke blitt gjort før, og det gjenspeiler da hovedutfordringen i prosjektet. Det er det vi skal jobbe mot. For det første gang alle disse, la oss si, delautomatiserte prosessene blir satt sammen til et fullt ut automatisert system. Og automatisert boring, det vel et begrep som har vel flest avarter innenfor den bransjen vi holder på med, innenfor utvikling. Mange har meint og hevdet at de har løst automatisert boring fordi de har automatisert en delprosess. Vi velger å se litt større på det. Skal vi automatisere en boreprosess, så må du ta med deg alle delelementer for å kunne ta ut den virkelige verdiskapningen av det. Da kan vi spare både på ressurssiden, vi kan sikre en kontinuerlig aktivitet på anlegg og prosess, og så videre. Det er hovedmålet med denne demonstrasjonen. Vi har en prosjektramme på 80 millioner, hvorav 20 av de kommer fra Demo 2000-programmet. Resten kommer fra en kombinasjon av in-kind fra partnere og pengepenger fra partnerne. Vi har enda litt igjen, og det kommer tilbake til når det gjelder arbeidet rundt prosjekt med å hente inn det resterende. Det er ikke alltid det letteste, men dog viktig. For å forberede seg til en prosjektsøknad, så var det som det ble nevnt her, blant annet Davane og andre som kom etter meg, det er viktig å gjøre seg kjent med programmet. Ikke bare at programmet har penger, men det er veldig klare føringer for at den skal få en bevilgning. Og da er det viktig å gjøre seg kjent med hva de føringene er, og følge dem. En kan tenke at det er trivialiteter, men det er ikke sånn i programmet at de sliter med å få utgiftene til å strekke til. Det er beinhard konkurranse, og da må en være veldig trygg på at en har fulgt de retningslinjene som programmet setter. Så der brukte vi mye tid. Vi startet tidlig og satte oss godt inn i det. Og vi har jo gjort dette en del ganger før, så det var ikke veldig ukjent. Men likevel, gå opp løpet, forstå programmet, starte med teknologistrategien til OG21, og temaprogram 3, som handler om fremtidig teknologi for kostnadseffektiv boring og intervensjon. Der følte vi at vi traff ganske godt når vi skulle snakke om søke om automatisert boring, med alt det som følger med der. Og så har du selvfølgelig demoprogrammet selv, som har sine klare føringer. Og der er det viktig at en også svarer i forhold til det som programmet setter som krav. Blant annet disse to som går på å bidra til å kvalifisere norsk teknologi for bruk i norsk kontinentalsokkel og for eksport. Vi må ha såpass tro på det at det er potensialet utover norske havet. Også selvfølgelig bidra til kostnadsreduksjon, økt effektivitet og økt ytelse. Dette er alle ting som du kan nesten dra direkte ut av teksten i programmet. Så vi brukte en del tid på å være sikre på at det stemte. Så da, prosjektet skal sette sammen ulike elementer med utgangspunkt i den eksisterende infrastrukturen Ulrik Borgvåren Senter. Der får vi blant annet inn Boredex-robotene fra Robotic Drilling System på Kvål. Vi skal også installere et nedehullsautomatisert system som vi kaller for Drilltronics. Vi skal også gi åpning for etter hvert, vi gjør ikke alt i første fase. Prosjektet vårt kommer til å gå over 2-3 faser, for det er såpass omfattende. Men etter hvert så tar en inn andre delprosesser, som til syvende og sist gir oss denne A-til-Å-demonstrasjonen. En annen ting som står på utviklingssiden, det er noen av disse her funksjonene som skal sikre at vi får til en automatisk sammenkobling og tripping. Et sentralt tema som er under diskusjon enda i prosjektgruppen, det er dette åpne grensesnittet på borekontrollsystemet. Og det anser vi som vesentlig for å sikre først og fremst dette prosjektet, men også for å sikre at alle andre, blant annet dere her i salen, vil ha muligheten til å koble opp en gang deres duppeditt system, eller hva det måtte være, inn imot et sånt automatisert system. Og det handler om at en ikke må gjøre en stor engineeringsjobb hver gang en skal inn og teste seg opp imot et større system. For de kontrollsystemene som i dag eksisterer på markedet, er ikke alltid like lett å koble seg opp imot.
Så dette her er en del av de delene prosjektet skal løse. For til syvende og sist å gi oss det resultatet av demonstrasjonen. Så verdiskapningen i dette prosjektet, det er å gi svar på det ultimate spørsmålet. Vil automatisert boring virkelig gi den verdiskapning som forventet, og i hvilket omfang? Vil en ved sammenstilling av de ulike automatiserte elementene, maskiner, systemer, funksjoner, vil en få dette til å virke optimalt sammen? Vi kan ikke ende opp med å ha 15 konsulenter springende rundt for å holde det gående. Da har vi ikke oppnådd det vi skulle. Vil demonstrasjonen gi mulighet til faktisk å tallfeste disse besparelsene? Når vi får dette opp i en fullskala demonstrasjon, så vil vi kunne sitte og klokke, vi kunne beregne hva dette gir av verdi. Da har vi en god demonstrasjon. Og så selvfølgelig litt fremover bidra til at andre aktører vil kunne teste sine løsninger opp imot det samme. For det ene er en gang sånn at, og jeg har selv vært med på det, at jeg har hevdet for kunden at min løsning er løsningen på alt. Det er lett å si, det er ikke alltid like lett å bevise. Og vi håper at et sånn type anlegg også vil kunne bidra til at en får koblet seg opp. Begrepet hardware in the loop er gjerne kjent for noen, og så kan en faktisk få bevist at dette bidrar. Så da, hvorfor fikk vi dette til? Det skal en del arbeid til for å lykkes med denne type prosjekter. Det første er at du må evaluere for prosjektet, ikke bare for prosjektutviklingen, men ikke minst for de som forhåpentligvis skal være kundene dine til slutt. Det er viktig å finne solide prosjektsamarbeidspartnere for å være med på utviklingen av selve søknaden. Du skal vise at dette har en verdi, et verdipotensiale. Samarbeidspartneren bør også være en slags sponsor som er en fremtidig kunde. Selv om det er høyst kompetente ressurser i programstyret og i programmet, administrasjonen for Demo 2000, så er det ikke gitt at de kjenner alle potensielle brukere og bruksområder. Da er det viktig å ha med seg noen som virkelig har troen like mye som du selv, på at dette produktet, løsningen, komponenten, systemet har en plass i det virkelige liv senere. Så jobb med å finne sponsorer som også tar det rette eierskapet i prosjektet. Du må også virkelig vise at du brenner for dette prosjektet. Hvis ikke du har troen på det og klarer å formidle det i en søknad eller i dialogen, så er det vel å forvente litt for mye at demoprogrammet skal ha tro på det. Så ha virkelig tro på prosjektet. Bruk tid. Ikke start en uke før søknaden skal inn. Da viser du definitivt det jeg akkurat var inne på, at du egentlig ikke prioriterer noe særlig å tro på det. Men det går mye tid. Du skal samarbeide med ulike aktører. Du skal ha tid til å kommunisere med programadministrasjonen, og så videre. Så start med en gang, kartlegg hva som er føringene for disse bevilgningene. Jobb med markedet, jobb med underleverandører. Ikke minst sikre at du får disse viktige støttebrevene ifra samarbeidspartner og markedet. Uhyre viktig. Jeg var så vidt innom på det her tidligere at det er formelle krav i denne utlysningen, som i alle andre. Og da er det viktig at den ikke feiler på å ha hoppet over noen sånne enkelte ting i krav oppsettet fra programmet. Så derfor så bruk tid, start tidlig og heller surfa litt inn mot slutten hvis du er ferdig i god tid. Programadministrasjonen i Demo 2000 er veldig, ikke bare flinke, men de er veldig mottagelige for spørsmål. Så jeg skal ikke si renn de ned, men det skader ikke å ta en telefon, be om et møte, for å være sikker på at mottaker og søknaden har samme forståelse som du mener du prøver å formidle. Det er ofte sånn at vi sitter og jobber lenge med en søknad eller en problemstilling, og har den godt plantet i pannebrasken. Det er ikke alltid like lett å få det ut i det skrevne ord. Så
Så ta kontakt med programadministrasjonen og få et møte og diskutere gjennom det. Det er også til god hjelp. Hvis du kommer inn på virkelig store prosjekter, som det prosjektet som vi holder på med her, så må en også markedsføre dette. En må få det ut sånn at det modnes. For så store prosjekter er ikke akkurat det som la oss si, hverken florerer mest av eller enklest å få midler til. Det er mange om beina, og da skal det være en særdeles god søknad for å få tilsang. Så markedsfører og sikrer at det er forståelse, og på den måten selvfølgelig får du flere sponsorer til å være med, med støttebrev eller også midler. Så jobb tidlig med å markedsføre og selg dette inn til både, det kan være politisk, det kan være i forskningsrådet, men også bransjen som skal være med og ta imot dette her og hjelpe deg på veien. Jeg tror det var vel egentlig oppsummert de tingene som vi mener vi benytter oss av for å lykkes. Så uten å hale ut tiden, så sier jeg brenn for prosjektet, vis det tydelig, så tror jeg det er stor sjanse for oss å få gjennomslag. Takk for meg. Har vi den der? Ja. Så har jeg testet ut, og Oddvar er også en viktig samarbeidspartner for dere sannsynligvis, hvis du skal teste ut utstyr, i hvert fall som skal ned i Huls. Nå kommer vi jo til selve utlysningene vi har denne høsten. Vi har jo vært så heldige at i hvert fall i Demo 2000 har fått ekstra bevilgninger i inneværende år, og det er på til sammen 150 millioner, og det er jo et betydelig beløp. Det er tredobling av hva vi har hatt tidligere. Men jeg skal også gå litt igjennom de andre utlysningene som gjelder for petroleumssektoren i år. Skal vi se, er det riktig der? Ja, der. Vi har et næringsliv som er i endring. En ting er at oljeprisen er endret og halvert. En annen ting er at det er en god del nye ting som er ute og skjer i markedet for blant annet produksjon av utstyr. Dette bildet vi ser her, det er et bilde fra et Demo 2000-prosjekt som er en roterende separator for å ta ut væske fra gass. Og denne enheten, som nå har vært testet ut hos Statoil oppe på forskningssenteret i Trondheim, den er printet ut i 3D med en 3D-printer. Det er en måte man kan få ned kostnaden på, få effektivisert produksjon av utstyr. Det som er viktig for forskningsrådet, det er at vi er jo en del av forskningsrådet som er egentlig rettet mot næringslivet og ikke så mye mot andre deler av altså helse og sosial og et cetera. Men vårt formål er jo å bringe forskningsresultater til industrielle produkter og gode resultater for de som utvikler det. Forskningsrådet dekker helt ifra grunnforskning, industriell forskning og eksperimentell utvikling. Her er det to forskjellige områder. Den røde, som er grunnforskning og industriell forskning, har en mye høyere støttegrad enn det vi har anledning til innenfor eksperimentell utvikling. Dette er låst gjennom et EØS, at vi er med i EU, som definerer dette her. Så grunnforskning, der dekker vi jo inntil 100% av resultatene, og det er kun universitetene som kan søke den type midler. Så har vi industriell forskning, som heter kompetanseprosjekter i næringslivet for oss, KPN-er. Der er det institutter som kan søke. Der dekker vi inntil 80%.
Og så må det være 20% næringslivsbidrag. Så har vi eksperimentell utvikling, og det er der hvor Demo 2000 er inne. Det vil si at i Demo 2000 har vi ikke krav til forskningsandel, men det er en utvikling, såkalt eksperimentell utvikling. Og vi er dessverre låst til at vi ikke kan gå ut over 25%. Jeg kan jo fortelle det at i snitt siden 2004 så er altså støtteprosenten i våre prosjekter er 14%. Det er nok til å utløse ganske store systemer. Årsaken til det er selvfølgelig at det blir omtrent som utvikling av programvareprosjekter. Det tar og så setter opp det du tror du vil bruke av tid og kostnader, og så må du gange med pi. Da finner du de reelle kostnadene. De aller fleste prosjekter har vekst, så det er viktig å legge merke til når man da søker om midler hos oss, at man tar litt høyde, men ikke alt for grådig. Da kan det hende du faller utenfor. I tillegg så finnes det en del andre midler fra myndigheter. Det er regionale midler som du får gjennom Innovasjon Norge, og regionale forskningsmidler som sitter gjerne i fylkeskommunene. Så har vi EU-midler. Horizon 2020 har et ganske stort program, og hvor da norske regjerings målsetting er jo at man kan få ut noe tilbake av de 5 milliarder kroner vi putter inn i det programmet. Nå gjelder jo ikke det egentlig så mye da for olje- og gassindustrien, for olje- og gassindustri som sådan ikke er høyt prioritert innenfor EU. Men for det du kan kalle for generiske systemer, så går an å søke EU om midler. Og det kan være sånn som ventiler, sensorer etc. som kan brukes i mange forskjellige typer industri. Så har vi Innovasjon Norge som kan hjelpe deg da både med eksperimentell utvikling og realisering og implementering og kommersialisering. Vi har et visst samarbeid, blant annet i Brasil, hvor vi har en representant som delvis betales fra petroleumsavdelingen og delvis betales av Innovasjon Norge. Så vi, i hvert fall når det gjelder et såkalt prioritert samarbeidsland som Brasil, så er vi i fellesskap med Innovasjon Norge. Jeg skal ta noen tall og fakta om Forskningsrådet, til de av dere som ikke kjenner det. Norges forskningsråd er jo da etablert og eies av egentlig Kunnskapsdepartementet, men vi får midler fra samtlige departementer unntatt Forsvarsdepartementet, fordi de har sin egen avdeling, sine egne forskningsinstitutter som de finansierer direkte. En av de største bidragsyterne er Olje- og energidepartementet. Vi har forskjellige virkemidler innenfor de forskjellige typene av forskningsråd. Vi har altså innenfor petroleum så har vi forskerprosjekter, KPN og innovasjonsprosjekter, pluss at vi er de eneste programmet, bortsett fra forny, som kanskje går direkte på pilotering og demonstrasjon. Det er ganske unikt også i europeisk og verdenssammenheng. Så det er veldig mange som er misunnelige på at vi har et program som typisk Demo 2000. Og det som er en viktig melding å komme med da, er at Demo 2000 har ikke noe krav at det har vært igjennom de andre prosjektene. Den siste tildeling, eller jeg gjorde en oppsummering overfor departementet like før sommerferien, og per i dag, så av den porteføljen vi har på ca. 50 løpende prosjekter, så er det 6 som har kommet gjennom Petrobras. Så sånn er det. Så har vi noe som er viktig for dere, og da skal dere huske på en dato. Og det er SkatteFUNN. SkatteFUNN er nå i sin helhet overført til Forskningsrådet for evaluering. Og vil dere ha det behandlet i inneværende år, så må dere søke før 1. september. Og SkatteFUNN er ganske forskjellig fra øvrige ting vi holder på med i Forskningsrådet, for SkatteFUNN er en rettighet.
Det er altså ikke sånn som det andre. Når dere søker midler i Demo, Petromax eller andre, så er det i konkurranse. Skattefunn er en rettighet. Så husk datoen 1. september, hvis dere vil ha den behandlet i inneværende år. Er den garantert behandlet. Så har vi forny, og så har vi det som heter bedriftenes innovasjonsarena. Skal vi se. Totalt sett i Skattefunn så er det, kan du si, budsjetterte prosjektkostnader i Norge på teknologiutvikling er på ca. 20 milliarder. Og 3,5 milliard er det som satt opp i budsjetterte skattefradrag, altså som går med, som penger direkte tilbake til industrien. Antall prosjekter, det er cirka, litt i underkant av 6000. Men det er rom for mange flere til å søke. Vi ser en del prosjekter, eller en del fylker, hvor det overhovedet ikke søkes. Her er det muligheter. Sånn ser det ut i Rogaland, som vi er i nå. Der er det 1,9 milliarder som man har i kostnader, eller som er budsjetterte prosjektkostnader. Og det er budsjettert av et skattefradrag på 301 millioner. Jeg er helt sikker på at det er rom for mye mer fra Rogaland. Antall prosjekter er 468. Av de så er 178 knyttet til petroleum, som er det største, ikke unaturlig. Men altså, det er store muligheter for dere til å søke Skattefunn. Dette er hva dere kan få. Egenutført FoU og andre prosjektkostnader kan dere få et fradrag på inntil 20 millioner. Med innkjøp fra godkjent FoU-institusjon, IRIS, kan dere få et skattefradrag på 40 millioner. Maksimalt antall timer er 1850, og dere kan bruke en timesats når dere sender søknaden på 1,2 promille på årslønn. Nå har denne her stått stille siden stort sett 2003-2004 ble innført, så det er 600 kroner. Jeg tror nok gjennomsnittslønnen er høyere enn 480 000. Men det er i hvert fall sånn. Det er penger å hente her. Og det er å sette seg ned og skrive en søknad til Forskningsrådet, så har dere de mulighetene. Forny, det er et budsjett på nærmere 300 millioner, og det finansierer prosjekter som er forretningsstyrt og ikke forskningsdrevet. Men det er basert, det er mer direkte basert på forskningsresultater, og gjelder stort sett alle forskjellige industrigrener, bortsett fra petroleum, fordi vi har vårt eget. Som sagt, forny må bygge på frembrakte forskningsresultater, og målsetningen er å redusere kommersiell og teknologisk risiko og gjøre prosjektene investorklare. Og må bygge på frembrakte forskningsresultater med et stort kommersielt potensial. Det er mye av den samme evalueringen som vi gjør i Demo, og det må ha et internasjonalt potensial. Så til olje- og gassforskning. Det er en samarbeidsmodell som ser slik ut, hvor det er Olje- og energidepartementet som finansierer oss. I tillegg så har vi noen midler fra Utenriksdepartementet, 15 millioner per år i 3 år, så neste år er det siste året vi har 15 millioner fra de, for å dekke forskning eller teknologi som kan brukes i nordområdene. Det som er retningsgivende er da olje- og gass 21, eller OG21-strategien, som ligger til grunn for våre programmer og programplaner, henholdsvis i Petromax og i Demo 2000. Petromax dekker jo da, er det sånn, er det den? Ops, nei. Det er ikke noe sånn lasergreie her. Nei. Jo, det er det. Det er da basis- og brukerdrevet. Det dekker da altså forskerprosjekter, KPN-er og innovasjon, og vi har da Demo 2000 her, og det er meningen når du har vært igjennom Demo 2000, at du er klar for markedet
Vanligvis så går vi da til teknologi som har kommet opp på TRL 4 eller TRL 5. Det er litt avhengig av hvordan oljeselskapene vurderer hva som er de forskjellige nivåene. Det er ikke helt likt. Det er deltatt i de fire hovedområder. Det er energieffektiv og renere produksjon. Dette styres av en representant, eller TTA-området der, som det heter. Det styres av en fra Shell. Leting og økt utvinning er Statoil som har, mens OMV er den som sitter i førersetet når det gjelder både kostnadseffektiv boring og intervensjon. Og så har vi en samlepost, som er da produksjon, som det heter, fremtidens teknologi for produksjon, prosessering og transport. Når det gjelder her, i de fleste som vi får søknadene i fra denne delen av landet, så er det veldig mye knyttet til boring og brønn, som ligger her. Det er styres av en hos oss som heter Øyvind Salvesen. Han er ikke her i dag, mens de tre andre er det undertegnet, og nå en til fra oss her, som fikk en ny medarbeider som begynte nå i august. Så hun er her i stallen. Du sitter oppi der, ja. Det er Inge Lise som er den som etter hvert skal se nærme der og på energieffektivitet. Fordi dette er det vi regner som etter hvert er, vi håper å få inn mange flere søknader. Her mangler vi interesse i industrien. Men som ble lagt frem her nå, dette er satsingsområdet for norsk olje og gass og for Statoil blant annet. Og for oss, vi har tok initiativ i fjor til å prøve å få til flere prosjekter innenfor dette området. Vi har ikke sett noe tid enda, men jeg håper at industrien etter hvert kommer etter og skjønner hva som er viktig i fremtiden. Fordi det vi anser er at innen dette området, det vil bety license to operate. Særlig når vi går i nord. Slik ser fordelingen av midler ut. Normalt sett så har jo da Demo 2000 hatt et opplegg på 55 millioner, men i år så har vi da 220 millioner som vi kommer til å dele ut. Vi har delt ut 125 av de, og vi har utløst nye 125 nå, som jeg kommer inn på etterpå. Men som sagt, vi er nå nesten like store som forskningsprogrammet Petromax 2, som er hovedsatsingsområdet. Totalt så har forskningsrådet innenfor petroleum 556 millioner kroner i inneværende år. Det som gjelder nå er at ikke den tildelingen som vi fikk til oss da, av ekstramidlene, at det er en engangssak. For da får vi ikke den nødvendige kontinuitet. Så det sier jo vi til departementet. Men jeg vil da anbefale, eller jeg vil anmode da bedriftene til å kontakte sin egen stortingsrepresentant her og si at det er farlig for oss hvis vi reduserer de midlene nå ytterligere. Da blir det stopp. Det kan enda være litt vanskelig å lese, men Petromax, som sagt, det er temaet er OG21. Budsjettet er på 280 millioner, og det dekker strategisk grunnforskning, anvendt forskning og forskningsbasert innovasjon. Og søkerne, det er norske universiteter, FoU-institusjoner og bedrifter. Og det er søknadsfristene, det er da på kompetanseprosjekter, er nå 7. september. Så det er for instituttene. Jeg vet ikke om dere har noen gående der nå, men det jeg har litt dårlig tid fram til 7. september hvis du ikke har jobbet med dette i lenge tid. Innovasjonsprosjekter, det er da 12. oktober og samtidig med oss. Da vil jeg si det at hvis du sammenligner da, det kan hende at de søknader her eller her blir omfordelt og kommer inn under de forskjellige programmene.
Det er litt avhengig av hvordan vi ser prosjekter. Det er noen som søker her sånn, som egentlig er klare demoprosjekter. Så det vil da bli avklart med søker om vi kan flytte det over til, fra den ene til den andre. Og så har vi løpende forprosjekter. Det ligger jo også hos oss i Demo 2000, løpende forprosjekter. Mens hovedprosjektet er demonstrasjonsprosjekter, er 12. oktober. Nå hadde vi satt av 2 millioner kroner til forprosjekter, og det var brukt opp i juni. Men programstyret i møte i slutten av juni bevilget ytterligere 1 million kroner, så vi har fortsatt muligheter for å skrive forprosjekter. De forprosjektene er ikke nødvendigvis da, prosjekter som kan gå mot søknader som skal innleveres 12. oktober. Det kan også gjelde søknader som skal innleveres på den utlysningen vi kommer til å ha til våren. For det er som formålet med forprosjektet hos oss er at dere skal kunne, vi skal dekke en del av de kostnadene det er for å etablere den riktige sammensetningen av partnere. Det er ikke for å utvikle prosjektet teknisk, teknologisk, det er for å utvikle den kommersielle delen og skrive en god søknad. Så det kan være lønnsomt for mange å søke der, og det gjelder da for det som kalles for små og mellomstore bedrifter. Vi regner med at de største bedriftene, de klarer, så, for det er ikke mer enn 100 000 kroner du kan få, så jeg regner med at de største bedriftene klarer å dekke kostnadene sånn selv. Jeg tenkte bare skulle vise litt hvordan er fordelingen av søknader når det gjelder på Demo 2000. Jeg tror jeg hoppet litt over dette her, for jeg har Petromax først. Her har dere noe dere kan konkurrere med, det er da at innenfor Petromax er de fleste prosjektene de har da havnet i Sør-Trøndelag, men Rogaland kommer etter som en god nummer to. Totalt sett så er det en portefølje på ca. 400 millioner til Sør-Trøndelag og 240 millioner som går til Rogaland. Så vi er en betydelig bidrag til kompetanseutvikling og teknologiutvikling i fylket. Årsaken til å gå til Sør-Trøndelag er selvfølgelig NTNU og SINTEF. Hordaland kommer her. Der er jo mye som har gått knyttet mot Universitetet i Bergen og Universitetet i Oslo på geologi. Men sånn ser det ut. I Demo så er det helt annerledes. Her ligger jo Rogaland inne med at vi har tildelt 350 millioner nesten. Man kan jo si det på siste tildeling, eller det vi har hatt på de to siste tildelingene. I år har vi i Demo 2000 tildelt til sammen 103 millioner kroner til bedrifter i Rogaland og Agder. Så vi fikk jo 100 millioner ekstra for å kunne dekke omkostningene knyttet direkte mot arbeidsledighet. Og det tror jeg vi, der kan vi si at mission accomplished, vi har tildelt vel det som vi fikk av der da. Nå gikk jo 20 millioner bare til Oddvar her, men det er en del større. Og årsaken til at vi har gjort dette her er at en ting er at vi ser på de beste prosjektene, men vi ser også på det som er viktig for å bevare nødvendige kompetanse og kapasitet. Petromax, der er formålet kunnskaps- og næringsutvikling skal programmet bidra til økt verdiskaping for samfunnet ved at norske petroleumsressurser utvikles og utnyttes optimalt innenfor miljømessig forsvarlige rammer. Og det gjøres her at det er i samarbeid og strategisk mellom kompetanse, rekruttering og forskningsbasert undervisning. Små og mellomstore bedrifter og større bedrifter bare kan få midler bare ved tydelig addisjonalitet. Så kan du lure på hva i all verden betyr dette. Dette er et sånt forskningsrådsord. Addisjonalitet betyr at i hvilken grad vil midler fra forskningsrådet ha en utløsende faktor på at prosjektet kan realiseres. Og det ble understreket av Oddvar her, at når vi ga de ekstra midlene på 20 millioner,
så var det da får han realisert prosjektet sitt. Prosjekter som er ferdig finansiert, de får ikke midler gjennom oss, det kan jeg. Vi skal ha en utløsende faktor. Så har man noen samarbeidspartnere, og det er Russland, Brasil og Nord-Amerika. Når det gjelder Demo 2000, så jeg kommer litt tilbake til det, men du behøver ikke ha en samarbeidspartner som er på norsk sokkel. Det er tilstrekkelig å vise at prosjektet har nytteverdi for norsk sokkel. Så vi har prosjekter som blir testet ut på helt andre steder. Alt fra Tyskland til Nord-Amerika, Kanada, Brasil. Så her kommer vi tilbake da, hvor vi da driver og prioriterer. Det er forskerprosjekter som går da grunnforskning over til industriell forskning. Kompetanseprosjekter som er da type IRIS, dekker dette området. Innovasjonsprosjekter, det er også da, går over i eksperimentell utvikling. Her er det en utfordring som har kommet til det senere, fordi at den norske stat har begynt seg opp til å bruke da det som heter et regulativ da, som har kommet inn, som gjør at vi må splitte hva som er forskningsdel og hva som er eksperimentell utvikling i innovasjonsprosjekter. Og det er ikke like enkelt bestandig. Men der kan man få EØS på nakken hvis det ikke dette er riktig da. Så vi ønsker å ha det så enkelt som mulig, men dessverre så er det noen myndigheter over oss som har bundet seg til helt andre eller regler som binder oss litt grann her. Dette kan dere få mer opplysninger om hvis dere går inn på hjemmesidene våre. Så innovasjonsprosjektet i næringslivet, det gjelder jo da å få fram innovasjonen, og det er viktig i Petromax å få fram hva som er forskningsdelen, fordi at i Petromax så går man veldig sterkt inn på for å se hva som er forskning. Det er en forskningsandel, det er en viktig beslutningsfaktor for å kunne tildele midler, evalueringskriterier. Det er jo da også basert sånn at bedriften eier prosjektet, men kan samarbeide med andre. Det er mulighetene for verdiskapende fornyelse hos bedriftene, og normal varighet på et sånt prosjekt er 2 til 3 år. Og må inneholde forskning. Og maksimal finansiering fra Petromax er inntil halvparten av kostnadene. Og det som de som kan søke er at det må være en norsk bedrift. Bedriften velger eventuelle partnere selv, og søknadene kan skrives på enten norsk eller engelsk. Prosjektperioden som det søkes om, søker støtte til, kan ha varighet på 2 til 4. Det stod 3 til 4, 2 til 3 tidligere, men det er, vi vet at en sånn prosjekter, de, når de søker, så har man en optimisme om når det kan starte opp, men det tar tid å komme i gang. Som sagt, Petromax bidrar 50%, og prosjektbeskrivelsen må følge noen få, men viktige krav, og det finner dere på hjemmesiden, som det ble understreket av Oddvar her, at les nøye hva du må ha med. Så har vi disse kompetanseprosjektene. Det er jo da for å øke kompetansen i næringen. Jeg tror ikke jeg skal gå så veldig mye i detalj, for det er vel ikke så interessant for dere. Men som sagt, det er minimum 20% kontantfinansiering fra næringslivet. Det behøver ikke være oljeselskaper, det kan være andre bedrifter også som er interessert i den teknologien. Og søker er Norsk forskningsinstitusjon. Prosjektet gjennomføres i ett eller flere forskningsmiljøer under faglig ledelse av et forskningsmiljø. Næringslivet må bidra med minst 20%, og søknaden må være på engelsk. Her har vi internasjonal evaluering på denne typen prosjekter.
Og som sagt, du må følge de viktigste kravene. Utlysninger som vi nå har, da inntil 140 millioner som går på kompetanseprosjekter. Det den langt største andelen vi har i næringsrettet forskning. Og det da 7.9. klokken 13. Og alle tema, bortsett fra tema 5 i programplanen, og det er vel ikke tema 5 noe som sier dere noe, men det at vi har hatt midler som går på arbeidslivs- eller arbeids- og sikkerhetsdel i programplanen. Og det som har vært finansiert gjennom Arbeids- og administrasjonsdepartementet. Denne potten i konkurranse med grunnforskningsprosjektene, så vi har jo en del grunnforskningsprosjekter, og de forskerprosjektene var vel i våres, hvor de hadde tildeling av. Og så har vi da innovasjonsprosjekter, der kan man levere inn en skisse frivillig, og det frist ut august, og hovedsøknadsfrist 12.10, klokken 16. Og der det da de fire temaene som jeg gjennomgikk tidligere her, som det gjelder. Og det en spesiell satsing sammen med Energi X, og Marof, jeg kommer tilbake til det. Energi X forskningsrådets program knyttet til fornybar energi og energieffektivisering. Og Marof altså maritim sektor. Og det da fordelt slik. Det mangler en del gode søknader innenfor dette med energieffektivisering. Og dermed så har man da klart å få til at Energi X går i med 30 millioner, Petromax med 10 millioner og Marof med 10 millioner i en felles utlysning for å kunne finne fram til teknologi som kan redusere utslipp og energieffektivisere. Vi hadde den første utlysningen i fjor, og da kom det inn fire søknader. Vi håper på flere søknader i år. Målsettingen vår selvfølgelig da å gi maritim og petroleumslønne flere bein å stå på og få inn nye teknologier offshore som bidrar til energieffektivisering og kostnadseffektivisering og reduserte klimautslipp. Det må være tverrsektorielt som dette her gjelder da. Og den som, hvis dere interessert i det, så det Terjei Balme som sitter inne hos oss som ansvarlig for Petromax. Demo 2000, som dere har kommet her for å høre på, jo et program som ble stiftet i 1999, og målsettingen var at vi skal kunne utvikle teknologi for lønnsom utvikling på norsk sokkel med en oljepris på 8 dollar. I 1999 hadde vi jo en tilsvarende situasjon som det vi har i dag, hvor du fikk oljeprisen gikk fra nærmere 50 til under 10. Og vi egentlig basert på en dugnad mellom myndigheter, leverandørindustri og norsk olje og gass medlemmer. Målsettingen vår å fremme konkurransedyktighet i oljenæringen og fortsatt ha lønnsom utvikling av ressursene på norsk sokkel. Og vi skal kvalifisere ny teknologi og systemer i nært samarbeid mellom leverandørindustri, forskningsinstitutter og oljeselskaper ved å støtte utvikling og testing av prototyper og pilotinstallasjoner offshore eller ved installasjoner på land. Vi har her et bilde av Ormen Lange. Ormen Lange ble jo erklært drivverdig og skulle bygges ut omtrent samtidig med at Demo 2000 ble etablert. Og inngikk en avtale med Demo 2000 om å støtte i alt 11 prosjekter for å kunne realisere målsettingen med å få denne utbyggingen med subsea to shore, altså få undervannsutbyggingen og landanlegget. Det jo sånne ting som viktig for oss, og der kom vi jo inn, kan du si, allerede i konseptfasen. Så jeg vil jo oppmuntre oljeselskapene til å bruke den muligheten til å se på ny teknologi knyttet til en konseptfase. Fordi at hvis du skal ha ny teknologi inn på et område, og hvis du ikke med allerede i konseptfasen, så det vanskeligere å få aksept og tatt i bruk. Da.
Vi har nå en utlysning på 125 millioner kroner. Det er den største utlysningen vi har hatt noen gang siden begynnelsen. Men hvis vi skulle ha tatt det sånn eskalert etter normal prisstigning, så burde vi ha hatt kanskje 300 millioner, fordi at den første utlysningen var som sagt på 100 millioner kroner. Av disse så er 30 millioner kroner rettet mot teknologi for nordområdene, og aller helst skulle man da også hatt med samarbeidspartnere i nord. Nå er det ikke så veldig mange leverandører og bedrifter i Nord-Norge, men det er i hvert fall noen få som man kan benytte seg av, spesielt innenfor konsulentsiden. Så vi har prosjekter som foregår i dag med kunder her i Stavanger, som har midler av oss, men hvor man bruker selskaper i Harstad, blant annet, til å være med på å risikovurdere prosjektene. Vi støtter inntil 25% av prosjektkostnadene, og maksimalt støttebeløp er 25 millioner. Så har du et prosjekt som går ut over 100 millioner, så får du ikke mer enn maksimalt 25 fra oss. Og fristen er som på Petromax, det er 12.10.2016 klokken 13.00. Leveresten, det var en som ringte meg, ikke ved forrige utlysning, men utlysningen der forrige. Og han ringte da 3 minutter over ett, at han ikke fikk lagt det inn. Han hadde, skulle da gjøre en sånn liten endring på hans egen CV før han sendte inn søknaden, og rakk da ikke fristen. Det er, ja, send inn i god tid. Selve innskrivingen av søknader begynner, ja, blir vel i begynnelsen av september, er det 8. september. Jeg må se litt på kalenderen. Kan vi se også? 7. september åpnes det for å kunne begynne å skrive inn. Og du kan gjøre endringer helt fram til klokken ett. Men ikke start med å legge inn klokka ett, eller fem på ett. Da kan det hende at det er veldig mange andre, fordi at alle innovasjonsprosjekter i Forskningsrådet for alle programmer har frist, den samme fristen. Så start i god tid. Her har vi bilder av, det er vel Tiora heter den der, som er på Tordis. Her er det en rekke forskjellige elementer som er da satt sammen og egentlig utviklet av gjennom Demo 2000, disse pumpene, undervannspumpene fra Framo, eller nå heter det, da er det Slumbertsjø, eller hva er det, One Subsea. Denne separatoren ble testet delvis gjennom Demo 2000. Det som er litt interessant å se på det, det er et av de få prosjektene som har gått på subsea-prosessering på norsk sokkel. Væskekapasiteten på den enheten her tilsvarer Gullfaks C. Forskjellen er at den veier 1500 tonn og ikke 1,5 millioner. Så det er rom hvis man tør å tenke litt dristig. Det er rom for å begynne å sette de gule dingsene som man har holdt på med nå i årevis, på å få ned på havbunnen, til å redusere kostnader. Nå har riktig nok da kostnadene knyttet til disse gule dingsene blitt relativt, altså en eksponensiell utvikling, men det får være en annen skål. Som sagt, tidenes største utlysning, og har jeg samme bilde som for det jeg har fått fra Oddvar, så har du gode prosjekter, så jeg får ukentlig, eller i hvert fall ikke, om ikke ukentlig, i hvert fall en gang i måneden min, så får jeg spørsmål om ikke han fyren her, som er olje- og energiministeren, kan komme og besøke gode prosjekter i demo. Og like ofte får vi besøk om Erna vil ut og se litt på det, for dette her er faktisk da blitt regjeringens mål for olje- og gassindustrien. Jeg har veldig høy anseelse nå i regjeringen. Prioriteringene vi har,
Det er energieffektiv, bærekraftig teknologi, leting av økt utvinning, boring og brønn, teknologi og produksjon. I tillegg så har vi logistikk, kommunikasjon og SAR-tjenester. Dette er jo da spesielt rettet mot nordområdene. Og med nordområdene så mener vi jo da helt fram til øverste delen av det tildelte arealet nå, som er vel 74 grader nord. Maksimalt støttebeløp, 25 millioner kroner. Det står at statsråden kan komme på besøk, men jeg tror vi kan sette at statsråder kan komme på besøk. For jeg har vært rundt på flere av våre prosjekter. For øvrig så har jo da Demo 2000 som sådan vært med i Robotic Drilling System helt ifra starten av. Så det går an å få realisert gode ideer. Helt ifra, det behøver ikke ha utviklet det på nytt, det kan være gode ideer som har fått midler for oss da. Hvor finner vi utlysningene? Du kan gå inn på Forskningsrådets hjemmeside, der står det finn utlysning. Eller det enkleste er selvfølgelig da å gå inn på Demo 2000, www.forskningsradet.no, Demo 2000. Og ned på siden her så finner du da utlysningen. Og så klikker du på den. Så får du opp et sånt et bilde. Hvis du ikke er helt sikker på å få tak i riktige partnerne, så klikker du på den øver der, som er da løpende forprosjekt for å få de midlene til å etablere en god søknad. 125 millioner, og så velger du den. Og da kommer det dette opp. Da er det viktig å legge merke til disse tingene som står på høyresiden her. Det er malen for prosjektbeskrivelsen. Vi var jo her i desember og gikk gjennom utlysningen vi hadde da. Og vi fikk inn 77 søknader. Av de så var det 18 som ble avvist. Det er fordi de hadde da brukt feil mal. Så kan du si, er det så viktig at vi ikke har brukt feil mal, ikke har brukt riktig mal? Vi har nødt til å se på det, ut fra at vi må behandle alle likt. Vi kan ikke si at dette er et kjempegodt prosjekt, her gir vi søren i at det ikke har brukt riktig mal, dessverre. Der kan vi være mer av skattevesenet, der må vi være firkanta. Vi er ikke så nøye når det gjelder forprosjekter, men når det gjelder akkurat hovedprosjektene, så er vi nøye. Bruk den malen. Og hvis du da går tilbake, så søk her. Her ligger programplanen. Her er det hva dere har å forholde dere til av hva som dekkes. Les det. Programplanen er ikke større annet enn at det tar cirka et kvarter å lese gjennom. Nøye. Så er det noe dere lurer på, så er det bare å ringe og snakke med oss. Og vi, som Oddvar sa, vi er tilgjengelige i møter helt fram til 28. september kan vi ha møte med dere. De siste 14 dagene før innlevering så kan vi ha telefonmøter. Ikke, da vi bare har telefoner. Vi kan hjelpe dere så langt råd er, men vi skriver ikke søknaden for dere da. Men vi kan gi dere gode anbefalinger hva dere må legge vekt på. Og sånn ser prosjektbeskrivelsen ut. Det er den dere får opp når dere får trykke på malen. Så er det å følge det som ligger her. Her er punktene. Overordnet idé. Den overordnede ideen for prosjektet og verdien for verdiskaping. Og det vil si innovasjonen. Når dere sender søknad til oss, så er det veldig interessant for oss selvfølgelig som teknologer å lese den tekniske beskrivelsen. Men det dere må huske på er at når dere selger til oss,
skal dere selge på lik linje som det dere gjør til et dollarselskap. Hvor kan jeg hente gevinst? What's in it for me? At jeg skal bistå i dette prosjektet. Fordi det vi skal bistå til er at den teknologien dere har utviklet blir kommersielt tilgjengelig og kan brukes og skal sørge for å redusere kostnaden på norsk sokkel og sørge for at dere har et inntekt videre. Så legg vekt på innovasjonen, legg vekt på den økonomiske delen, den kommersielle siden. Og når vi snakket litt om Petromax, når du sitter i Petromax og evaluering av søknader der, så er det akademia i stor grad som sitter og følger der, altså folk fra universiteter og institutter, utenlandske. Vi kan ikke ha norske, fordi de er som regel søkere, så det, vi har utenlandske. Når det gjelder søknader til Demo 2000, så er det representanter fra oljeselskapene som vurderer søknadene. Teknologisk og kommersielt. Det er ikke akademia. Det gjøres gjennom noe som heter Teknisk Forum, som er representanter til oss, som er opp, i prinsippet skal være oppnevnt fra norsk olje og gass. Og det er representanter fra Statoil, Shell, DA, Lundin, og så håper vi å få med et par av de andre nye operatørene også. Vi jobber for tiden med å prøve å få inn en representant fra BP Aker, eller jeg vet ikke hva du skal kalle det, norsk eller BP Aker, eller hva du skal kalle det. Men i hvert fall vi har en folk derfra som kan bistå da, til å finne de rette spesialistene i sine selskaper som vurderer de enkelte søknadene, og de sorteres etter TTA, altså etter Technology Target Areas, som vi fortalte om tidligere. Noen områder så er det mange forskjellige, sånn som innenfor TTA 4, hvor du har alt fra digitalisering til ventiler og andre ting, og transport, så er det oppnemmes til flere forskjellige spesialistgrupper som evaluerer søknadene. Det er minimum 3, helst 4-5 per evaluering. Så det er de dere selger til. Det vi vurderer i forskningsrådet er, har du finansieringen på plass? Er det addisjonalitet? Og er det en pilot? Altså hvis dere ikke har en pilot på plass, så er det vanskelig å søke på piloteringsprosjekter. Men det bør helst være en pilot da. Men som sagt, her er da sånn det ser ut når dere legger inn. Det er innovasjonsgrad, overordnet innovasjon, verdiskapingspotensial, økonomisk potensial, både for mottaker, altså kunde, og for dere selv. Hvilken nytte har dere for norsk sokkel? Vil dette redusere kostnader? Vil det redusere utslipp? Vil det redusere bemanning? Prosjektaktivitetene er neste, da. Plan for pilot, prosjektutfordring og metode. Så går det på organisering og prosjektplan, og så videre. Og her følger det ut av den økonomiske siden, og sentrale milepæler for prosjektet. Noen prosjekter kan det lønne seg å sette opp med å være milepælsbasert, sånn at man har enkelte punkter hvor man da kan si at ok, dette gikk ikke sånn som vi ønsker, og kutte ut. Det er også prosjekter som vi har stoppet, men midler utbetalt fra oss, de er utbetalt fra oss, og vi vil ikke ha de tilbake. Så vi har ikke noe krav om gjennomgjørelse. Vi er en ren finansiell støtte. Så vi har hatt prosjekter her med kjente selskaper i Stavanger, som hvor da kunden, i dette tilfellet BG, sa som så at nei, beklager, nå får vi ikke penger nok til å kunne gjennomføre dette prosjektet. Dette stenges ned, og så har man fått midler til den stadie som er. Et basert på en sluttrapport, så får de da inntil 25% av kostnadene.
Og så selger man inn da med hvilke partnere er, og hvor mye vil de bidra med. Finansiering per partner, 1000 kroner. Alt går jo i 1000 lapper her. Det som er viktig er å få med, hvis et oljeselskap stiller med en pilot og får han aksess for eksempel til å gå offshore. Oljeselskapet vil aldri sende inn hva det koster deg. Sånne kostnader er man ikke villig til å gi ut. Men det er en del av finansieringen. Det er klart at når jeg får en pilot offshore, så skal du bruke en rig en dag eller to, så sprenger en hvert budsjett, i hvert fall vårt budsjett. Da. Men da må dere fremheve det, for det er jo en vesentlig del av kostnaden. Blant annet så er jo da denne robotic drilling, de har jo testet ut nå, og det er jo et støttet av oss, bruk av denne boredeksroboten på Deep Sea Atlantic, som da skal bore for på Sverdrup. Så Sverdrup blir den første hvor du egentlig får en robotisert dekk. Da. Ja, så er det realisering og så videre. Dette klarer dere å lese. Det er ikke nødvendig for meg å stå og lese av det. Det er det dere finner når dere går inn på vår hjemmeside. Et viktig opplegg er helse og sikkerhet. Og så er det klima- og miljøpåvirkning. Vi har det som et evalueringskriterie. Reduserte utslipp. Det ligger da inne selvfølgelig i form av på mange deler. Da. Hvis du ser på, ja, på boring, så gjelder det mer effektiv boring. Det er klart at det gir redusert utslipp. Vi klarer ikke å si det i kroner og øre, men det er viktig å få med. Enhver form for effektivisering kan bidra til å redusere klimautslippene. Så legg litt vekt på det når du skriver søknaden om hva dette vil ha for klimatiltak. Fordi vi er pålagt å rapportere det også til storting og regjering om dagen. Relativt detaljert hva er vi gjennomfører av prosjekter, for vi har fått den klare føringen på at dette er prioritert. Så alt som kan bidra til å redusere tidsforbruk gir klima, indirekte klimapåvirkninger. Som sagt, evalueringskriteriene, innovasjonsgraden, nytteverdi for utvikling av norsk sokkel, vil sørge for at norsk sokkel er konkurransedyktig. Det er slik at for en rekke prosjekter, de må konkurrere med prosjekter i andre områder, og hvis ikke norsk sokkel er konkurransedyktig, så kan en del selskaper si at nei, dette er vi ikke med på, disse pengene bruker vi andre steder. Og det må vise også nytteverdien for selskapet, i hvert fall for de som er i internasjonale selskaper, for de har også de samme evalueringskriterier. De ser på, er denne utviklingen her, er den nye lønnsom for oss? Hva kan vi få igjen for det? Eller er det andre steder hvor vi har større verdi? Spesielt et større selskap, som også har kontor i Stavanger, der har vi fått en god del prosjekter som har stoppet sentralt fordi at det er andre utviklingsprosjekter i selskapet andre steder som har et større verdiskapingspotensial. Klima- og miljøpåvirkning, helse og sikkerhet, prosjektkvaliteten, og som sagt, vi i forskningsrådet, vi er ikke på det røde området her. Disse er ikke tilsnakkende. Vi er litt tilsnakkende her på finansiering, pilot og additionalitet, altså hvilken form for utløsende faktor gir midler fra forskningsrådet. Vi skal huske på det at de midlene vi gir, det er jo skattebetalernes midler, så der skal vi ha mest mulig igjen. Skal vi se hvor ble vi av her da? Jo. Hvis det er noen som lurer på hva den gule dingsen her er, så er det egentlig en test av subsea storage for olje og gass, og se da på en mulig hvordan man kan, inni her så er det en pose, og den posen den må du kunne trekke opp igjen her for å kunne skifte den ut, men det er da
Kongsberg som har utviklet den der, Kongsberg Oil & Gas. I dag er vel det sortert under Kongsberg Maritim. Det skjer jo endringer i bransjen her også. Hvem er det som kan søke? Alle bedrifter med norsk organisasjonsnummer. Da må dere ikke gjøre sånn som noen prøvde sist gang. Og de søkte fra det norske selskapet, og alt arbeid skulle gjøres i Houston med amerikansk prosjektledelse. Det vant ikke gehør. Det sikrer ikke norske arbeidsplasser. Jobben skal primært gjøres i Norge, eller i hvert fall så skal kunnskapen forbli igjen i Norge. Har dere samarbeid med Brasil, så er det klare føringer på at det må gjøres, en god del må gjøres i Brasil. Det aksepterer vi, for det er et hovedsamarbeidsland, hvor vi har en samarbeidsavtale mellom Forskningsrådet i Norge og FINEP i Brasil. Vi har prosjekter nå som forhåpentligvis kommer i gang, hvor da en god del skal gjøres nettopp i Brasil. Så det er sånn rent ampassant, altså. Jeg tror ikke jeg får anledning til å besøke det prosjektet. I hvert fall ikke i februar. Institutter kan unntaksvis få støtte. Vi er altså ikke imot, hvis du ser på Petromax, så kan ikke instituttet søke IPN-er, men piloteringsdeler, sånn type som Iris, de kan søke prosjekter hos oss. Så vi har prosjekter både med SINTEF og Iris. Og andre kan også komme inn og søke her. Så vi søker etter prosjekter som heter nytte for sokkelen, som kan lønne seg å få gjennomført. Og så er det dette. Det er her du må legge jobben. Må ha støtte fra et oljeselskap, riggeier eller annen sluttbruker som er aktiv på norsk sokkel. Hvis du leverer inn en søknad hvor du ikke har med intensjonsbrev, så står det i utlysningsteksten at det er grunnlag for avvisning av søknaden. Da kan den bli avvist. Og så er det slik at nesten alle skriver at de har kontakter i Statoil. Som operatør, eller 80% av norsk sokkel, så er ikke det unaturlig. Men Statoil har gitt oss klare føringer at prosjekter som ikke kommer gjennom som et letter of intent fra innkjøpsavdelingen, er ikke reelle. Så det betyr at dere må selge prosjektet, hvis dere skal ha Statoil som samarbeider, må dere selge prosjektet til Statoil før dere selger det til oss. Og derfor jeg sier, når dere selger det til oss, så må dere ha den kommersielle basisen i orden. Og da vil Statoil sette ut et intensjonsbrev som sier så følger, vi vil støtte dette prosjektet med gitt antall kroner. De skriver hvilket beløp, forutsatt at det får midler gjennom Demo 2000. Vi har i mange år fått masse sånne søknader hvor det står da, vi har snakket med Statoil, og så er det navn på en eller annen som har sagt at dette er interessant, men som ikke har til egentlig anledning til å binde opp midler, har ikke budsjettansvar. Så det er min melding til, derfor vi gir de 100 000 kronene i så dere kan dekke de kostnader det er, og så selge for eksempel til Statoil. Du har andre oljeselskaper, Shell, ConocoPhil og sånn, vil ikke ha det samme kravet, men det medfører egentlig akkurat det samme. For du skal til syvende og sist selge inn prosjektet ditt også. Nå er det kommet noe lettelser fra et av oljeselskapene som er ute hos ConocoPhillips. Tidligere så var de veldig bundet av at de hadde budsjett derfra til dit. Nå har de fått beskjed om at vi kan støtte prosjekter, er det til nytte for oss. Så nå er det litt enklere, så støttebrev fra Ole Lindefjell
kan ha en større grunnlag for å kunne bli kommersialisert nå enn det var tidligere. Som sagt, dette er også viktig. Søknaden må vise nytteverdien for norsk sokkel. Demo 2000 har jo da som sagt vært med siden 1999. Hvis vi går tilbake, jeg synes jo, ja. Har vi lykkes? Det er jo et spørsmål, men når Demo 2000 ble etablert, så ble det etablert året etter det som heter INTSOK. Og da var eksportverdien av norske varer og tjenester 10 milliarder kroner. Nå er den på godt over 200 milliarder. Selv om det nå er nedgangstider, så er det fortsatt over 200 milliarder som eksporteres av teknologi og varer og tjenester. Vi har en stor grad vært med på å finansiere utviklingen av subsea-klyngen. Mens vi har i de senere årene sett at nå går en veldig stor andel av våre midler, over en tredjedel går jo da til boring og brønn, særlig her i området i Stavanger. Da. Så hvis vi ser her, så er det altså pumper, kompresjon, instrumentering er jo viktige deler som vi har vært med på å støtte. Og den første testen på flergrensbrønner, støttet med Demo 2000, ble gjennomført på Ulrygg med støtte fra oss. Da. Og har vært en viktig bidragsyter til verdiskapingen på norsk sokkel. Totalt sett så har vi gjennom alle år nå bevilget i størrelseorden rundt 370 millioner. Og hvis man leser i den rapporten vi ga ut når vi var 15 år, så har vi skapt verdier for rundt 1000 milliarder kroner. Det vil jo si det er bra return on investment. Det er jo sånn som vi må si fra til de som bevilger penger, fordi at det viser at det nytter da. Det største prosjektet vi har vært borte i noen gang, det står jo ved siden av Ulrygg. Ulrygg har jo her. På Ulrygg så har jo Forskningsrådet bidratt til den oppgraderingen som er nødvendig for å kunne gjennomføre en rekke tiltak. Vi fikk jo midler for 2 år siden til robotisering på dekket. Og så har vi denne Continuous Motion Rig, som nå fikk en ytterligere bevilgning nå i april, for å kunne teste ut og se om dette virkelig fungerer. Som er også en robotisert borrigg, men ganske forskjellig fra Ulrygg. Den ser du jo hver gang dere passerer, den står jo rett her nede. Så. Nå tror jeg han endelig hadde fått finansiering på plass også, så da kan vi kjøre videre. Andre prosjekter, vi har støttet jo en del prosjekter med høy risiko. Badger har vært støttet av oss i mange år. Og Seabed Rig, eller nå Robotic Drilling, har jo også vært støttet siden starten, Continuous Motion Rig. Og hvis vi tar det første bildet som jeg viste fram, så er det også støtte gjennom, basert helt på en idé. Noen smarte hoder oppe på NTNU som lurte på om ikke dette gikk, og det fungerte mye bedre enn man regnet med. Utfordringen der er at det er en separator som roterer, og roterende utstyr må ha minst 3000 timers driftstid før det kan komme opp på et akseptabelt TRL-nivå. Men det klarte med glans. Vel, vi har fått verdensledende bedrifter innen subsea, bedre miljøforvaltning. Vi har jo innenfor det området som heter TTA1, så er det alt vesentlig vært miljøprosjekter som vi har støttet. Altså instrumentering av miljø, utslipp, oppdagelse av oljeflak på vann. Det siste, vi er et av de prosjektene, skal jo nå installeres på Edvard Grieg, som er egentlig det er ren militær teknologi, som klarer da å oppdage olje på flatt hav, og også om natten. Første prosjektet i Demo 2000 som noen gang har fått hovedkarakter 7, som er det absolutt aller beste. Nå har vi
økt reservegrunnlaget. Det er mange prosjekter, og et av de første prosjektene som var gjennom Demo 2000, er jo det verktøyet som da på geologisk grunn er det som brukes mest. Ja, nå begynner det å bli gammel, altså, jeg husker jo ikke navnet på alle sammen, men det er da det som Slumberger, da Boinntekt, kjøpte opp. Utfordringen er, eller for de som har lyst til å gjøre penger, så er jo en del av disse her små selskapene som vi har støttet, de er jo kjøpt opp med masse penger av de større selskapene. Men de forblir jo heldigvis i Norge da. Bedre instrumentering og styring av brønnstrøm, ja, og større treffprosent under leteboring. Subsuit ashore, bedre sikkerhet, økt tilgang kapital. Det er jo en del av det du får, fordi dette tiltrekker seg internasjonalt, så ser man på at ja, verden, det her er smarte ting, er støttet av norske myndigheter for å få til bedre lønnsomhet på norsk sokkel. Da kommer også etter hvert også utledningen inn og vil med kapital. Framvekst av landets ledende industriklynge. Her skriver jeg lav arbeidsledighet. Akkurat for tiden så er det jo en økende, eller har vært en økning i arbeidsledigheten, særlig i området her. Men gjennomgående har jo Norge lav arbeidsledighet sammenlignet med andre land i Europa. Og særlig etter finanskrisen så hadde jo vi fullt trykk på sokkelen allikevel. Og slapp på egentlig mye av den uroen som har vært i Europa på det. Når det gjelder nordområdene, så har vi 15 millioner fra Utenriksdepartementet til nordområdesatsing gjennom Arktis 2030-programmet. Arktis 2030-programmet er blitt kuttet i alle bønner og ender og kanter, bortsett fra at vår bevilgning den består som lovet. Det viser at myndighetene prioriterer teknologiutvikling for nordområdene gjennom oljevirksomheten. I tillegg så må vi selv da bevilge, ta ca. 15 millioner av vår egen kasse, men det er ikke veldig vanskelig for oss å vise hvilken teknologi er det som kan bruke Barentshavet. Vi utvikler ikke teknologi i dag som ikke kan brukes i Barentshavet. Så enkelt er det. Altså, hvis du ikke har lyst til å møte det som er framtidens marked på norsk sokkel, så... Riktig nok har vi noen prosjekter som er direkte rettet mot prosjekter som er på, ja, særlig på, knyttet til senfasedrift. Med nye utbygginger går på der. Som sagt, teknologien må kunne brukes i nordområdene. Målsettingen er at halvparten av prosjektene som får støtte har aktører i Nord-Norge som deltakere. Det er en målsetting og ikke et krav. Vi vet at det er sånn at i Nord-Norge så er ikke så de har ikke vært så veldig mye inne i oljebransjen, for det er veldig få felt der, og foreløpig så er det da knyttet til Goliat og Snøhvit og Norne. Vi har en del utstyr som testes ut både på Goliat og på Norne, men ikke fullt så mye på Snøhvit. Ja, det glemte jeg forresten å fortelle om, men vi dekker altså det som går på oppstrøms oljevirksomhet. Vi går ikke på raffinerier og så videre. Men oppstrøms oljevirksomhet omfatter også landterminalene. Så Kårstø, Kolsnes, Kjelbaråden og Snøhvit dekkes som teknologi for de. Det dekker vi kostnader til, eller prosjekter der, kan vi være med og delfinansiere. Basert på søknader. Støtten som gis er på 25% pluss skattefunn. Årsaken til dette er at innenfor regelverket så er det sånn, vi kan ikke gi egentlig mer enn 25%, men
Det er gitt unntak for størrelsen på bedrifter. Så er det en bedrift som er en liten bedrift, altså som er under 50 ansatte, eller 10 millioner euro i omsetning, så kan du få støtte til inntil 40% av statlig støtte. Skattefunn regner som statlig støtte. Så da vi har jo da 25%, det fordi at de aller fleste største bedriftene, de som søker midler, det for å stille alle likt, de får 25%. Men derfor så understreker dette å søke skattefunn i tillegg, for at du kan få inntil 40%. For SMB'er, eller mellomstore bedrifter, så er det vel 35%. Jeg ikke helt sikker på, men dette finner man, kan man få finne ut. Og det kan vi være behjelpelig med å finne ut hvordan det er. Og så er, som sagt, viktig her, vi prioriterer prosjekter som reduserer klimautslipp. I den nye OG21-strategien så er jo egentlig reduserte klimautslipp, nå om de målene som Norge har satt seg som klimamål, en hovedforutsetning for teknologiutviklingen. Og vi regner vel egentlig det som license to operate i teknologi som gir lave utslipp, er license to operate hvis du skal inn i Barentshavet. Så da vil jeg minne om en ting, og det er OG21-forum. Anbefaler de som er interessert å melde seg på der. Det er den 30. november på Radisson Blue Scandinavia Hotel i Oslo. Det er i gangavstand fra Nationaltheatret stasjon, og til Nationaltheatret stasjon går samtlige tog fra Gardermoen. Eller tog fra Stavanger hvis man skulle ta den per tog, da. Det tar litt lengre tid. Da er jeg åpen for spørsmål. Vi kan... Er det noen som har noe å spørre om? Der har vi en her oppe. Det gjelder ikke Petromax. I Petromax så kan du søke på å innovere og finne ut, utvikle ditt eget utstyr uten nødvendig støtte fra oljeselskapet. Det gjelder Demo 2000, for Demo 2000 er som sagt en, ja, det er en dugnad mellom oljeselskapene, leverandørselskapene og myndighetene. Opprinnelig så var kravet at du skulle dekke inn 50% av kostnadene fra oljeselskapene, men det var den gangen hvor det var et absolutt krav at det skulle testes offshore. Per i dag er ikke det noe krav. I dag skal du teste offshore eller ved det som jeg kan kalle for godkjente laboratorier på land. Og det kan godt være ditt eget verksted. Altså, det som oljeselskapene aksepterer som en TRL-aksept, det gjøres. Vi har store installasjoner. Vi har også gjort, den ligger på hjemmesiden vår, der ligger det en Menon-rapport som går på hvor du kan ha testfasiliteter i Norge. Vi har jo selskaper også hos oss som har, for eksempel skal teste subsea, så går han og frakter det til Nord-Norge og så legger det på kai da, eller legger det fra kai i Nord-Norge. Det er mange smarte folk her som sørger for å få penger. Og hvis du har en tilknytning til Nord-Norge, så er det en god metode. Flere spørsmål? Ja. Jeg synes i den forrige utlysningen at det sto litt mer om sikkerhet. Her virker det som sikkerhet kun er hvis du blir kvitt folk. Altså sikkerhetsteknologi, er det utelukket her? Eller? Nei. Det er ordlyden i utlysningen. Det ene som er skiftet der er frist og beløp. Forrige utlysning var på 100 millioner. Denne utlysningen er på 125 millioner. Har vi, og når vi tildelte jo 125 millioner, da, som er 25% over, som er det vi har anledning til. Og de som fikk midler sist gang,
Det var alle som fikk hovedkarakter 6, altså som veldig gode prosjekter, pluss alle som regnet som meget gode prosjekter, som fikk hovedkarakter 5, og som hadde finansiering på plass. Så sannsynligheten hvis du beskriver prosjektet ditt godt og har finansieringen på plass, så øker sannsynligheten for å få midler. Så det sånn at når det kommer til styrebehandling, så det vi som gir innstilling sammen med oljeselskapene, eller med det som heter teknisk forum. Og så blir det diskutert frem og tilbake. Noen blir trukket opp av prosjektet. Vi har vurderes i to forskjellige, eller vi setter i tre forskjellige zoner. Grønn zone de vi anbefaler blir innstilt. Grå zone de som man kan diskutere. Og så har det rød zone de som vi sier blir avvist. Så har du hovedkarakter 4, så blir det avvist. Eller ikke innstilt. Men det vi gjør da at man har flyttet, kan enten flytte prosjekter opp eller ned, og så vurderer man dette frem og tilbake, og de siste gangene så det enten med at innstillingen den som fulgt. For det sagt, vi vurderer veldig nøye det kommersielle potensialet. Andre som har et spørsmål her? Men hvis du spurte om sikkerhet, altså når det gjelder nordområdene, så det jo spesielt også knyttet mot sikkerhet. Da. Det jo... Derfor står det blant annet også, håper vi, SAR-tjenester, som et av de områdene. Det basert ut fra det som kom kravene gjennom et prosjekt som var gjennom INTSOC, egentlig, som hadde sånn RUNO-prosjekt, Russland-Norge-samarbeid, for å se på hva kravet til å kunne utvikle teknologi som skal brukes i arktiske formål. Nå får ikke vi lov til å si Arktis, for da vi under isen, og vi driver ikke under is. Så vi har i Barentshavet. Ja. Andre spørsmål? Jeg har litt langt bak. På det kan jeg godt fortelle deg. Det fordi at det ikke bevilget midler i inneværende år fra Arbeidsdepartementet. Og ikke har midler, så har vi ikke noe å lyse ut. Men det ligger inne i budsjettinnstillingen til neste år. Så til neste år vil det få en utlysning som går på sikkerhetsområdet under Petromax. Ja. Ja, to spørsmål. Det gjelder også sikkerhet for så vidt. Mm. For det første, det bra nok hvis vi har oppnådd patent sånn at det da interessant? Og det noen spesielle fordeler vi kan ha ved det? Altså, vi jo interessert i at du har patenter, eller enten at du har utlyst patenter, eller at du utlyser patenter basert på de resultater du får gjennom oss. For det som målsettingen jo at rettighetene blir igjen i selskapene. Ja, her i dette tilfellet så patent tildelt da. Ja, ja. Også, men det de aller fleste. Du kan huske på at vi kommer inn i en periode, egentlig primært så skal vi komme inn i demo, så kommer vi inn etter at teknologien utviklet. Men det skal jo opp i stor skala for testing og pilotering og verifisering. Ja. Og som sagt så går dette på sikkerhet. Men det ikke noen typisk partner, men hovedredningssentral her i Stavanger, de vil gjerne anbefale dette for alle offshore, for å si det sånn. Hvordan kan vi bruke det? Da må du inn hos oss og se på den kriterien som går på SAR-tjenester. Ja. Search and Rescue. Ja. Og sy det litt mot nordområdet. Ja. Eller ja. Bruk i nordområdet. Da. Ja, okay, takk. Nei. Nei. Piloten kan foregå der hvor det mest formålstjenlig. Og som jeg sier, å teste ut brønnutstyr, nedhullsutstyr,
da må du enten ha tid hos Oddvar, eller du må få et oljeselskap til å bistå for å leie en rigg. Så mesteparten av nedhutsutstyr og utstyr for boring er jo testet i landbrenner, særlig i USA. Vi har hatt ett større prosjekt som har gått, som var veldig vellykket. Det var Fishbone som ble testet ut på først i USA og så videreført på Oscar med Mikkel, var vel det feltet hvor det er ganske tett. Da. Og det fungerte jo kjempebra. Vi fikk jo mye bedre resultater enn det de regnet med, og overhovedet ikke vanskelig å bruke. De fikk jo også ONS innovasjonspris for 2 år siden. Så det er litt avhengig av hva er gevinsten. Er det stor gevinst? Det er billigst også. Ja. Jeg gjør jobben billig, så mye av det som foregår nedhjul skjer jo da i USA. Nå har jeg også Statoil, men også Shell og andre har testet ut både i Kanada og annet. Og jeg testet ut i landbrenner i Tyskland. Så. Du behøver ikke. Det du må vise er nytteverdien for norsk. At det kan brukes på norsk. Er det andre som har noe å spørre om? En dame her, ja. Jeg har 2 spørsmål. Intensjonsavtale. Jeg forstår det slik at det må stå et konkret beløp fra oljeselskapet. Er det noen fra til, eller kunne du fortelle litt om det? Når det gjelder dette med konkret beløp, så er det kun Statoil som har kommet ut og vil si at hvis du skal støtte, så vil vi sette det fra innkjøpsavdelingen med konkret beløp. De øvrige vil ikke gi den typen støtte. Altså de andre selskapene, de sier bare at de er interessert. Så jeg kan ta et lite eksempel. Det er jo et prosjekt som vi kjører nå, som ikke Statoil er med i, men det er 2 andre selskaper, Lundin og Engie. Mens man fra Statoil får en sånn innkjøpsgreie på 30-40 sider, så er støtten fra Lundin på 2 linjer. Vi støtter dette prosjektet med 2,5 millioner kroner. Det samme kommer til fra, det er kontrakten. Keep it simple, stupid. Altså det. Og det er nok til at de har fått pengene utløst fra oss da. Takk, takk skal du ha. Og så har jeg et spørsmål til, det relaterer seg til kanskje tidligere spørsmål i forhold til patent og sånn. Jeg forstår at titelen på søknaden offentliggjøres, men kunne du kommentere litt mer angående konfidensialitet på andre deler? Alle innovasjonsprosjekter i Forskningsrådet er konfidensielle, og vi legger kun ut titel og det dere selv mener er riktig for å kunne si ut. Det er dere som følger, og det hentes direkte fra søknaden. For i søknadsmalen så må dere skrive inn en kort beskrivelse av prosjektet, men ingen tekniske beskrivelser. Det er bare ren kommersiell beskrivelse. Vi frigjør ingenting annet enn at det er godkjent ifra dere. Og når vi får krav om innsyn, det hender jo det vi får fra konkurrenter, så er det avvist. Dette er konfidensiell informasjon, så ingen får innsyn i søknadene. Heller ikke i sluttrapportene. Det er litt inn på det samme, men vi har kontakt med et oljeselskap som er interessert i å kjøpe det vi har når vi kommer så langt. Ja. Men de vil ikke at vi skal offentliggjøre det samarbeidet før de godkjenner det. Nei, men så det er litt sånn kinky å kunne bruke de. Nei, men du kan godt legge ved søknaden, altså det er ingen som ser hvilke partnere er som er på de enkelte prosjekter. Vi vet det. Ja. Men det kommer ikke ofte, det offentliggjøres ikke. Nei. Vi offentliggjør ingenting annet enn det som du selv offentliggjør i samarbeid med partnerne. Slik at når det kommer henvendelse til oss, så henviser vi direkte til selskapet selv, fordi vi kan ikke si noe. Jeg befinner meg litt lenger nede på den kjeden for oss
si det sånn, og jeg kommer nok ikke til å få en lettoventent fra Statoil eller noen andre. Jeg befinner meg lenger nede på næringskjeden. Og du sa at det riggeiere som eventuelt måtte gi en lettoventent, og hvis jeg enda lenger nede med mine kunder enn riggeierne, jeg har ikke kontakt med riggeierne. Hvordan kan man få... Nei, men det står, hvis du går tilbake da, jeg prøver å se. Ja. Disse kundene mine ikke aktive sluttbrukere. De under. Ja, det underleverandører. Ja. Ja. Nei, men det altså, vi har jo prosjekter som går hvor du har FMC Aker som sluttkunde. Altså som underleverandører, ikke sant? Det som vi legger vekt mest på er jo egentlig den delen her. Vi stopper jo ikke gode prosjekter fordi at det er ting som kan redusere kostnaden for totalt sett. Så vi har prosjekter i dag som sagt, som hvor Aker er en Aker Solutions, så er en det både testes og er sluttkunde da. Ja, forresten kan jeg nevne, hvis det noen som har prosessutstyr, så skal ikke jeg være en veldig sånn... talsmann for Aker, men de har et kjempebra laboratorium og testanlegg, sånn det mulig å få testet ut utstyr på. Stå på Tranby. Det med full prosessloop. Så det... Og den tilgjengelig for alle som villige til å gå inn der. Og det står det er flere sånne anlegg, men vi har jo inntil 6 megawatt tilgjengelig, så det er jo ganske, ganske solid sak. Andre spørsmål? Jeg hadde et lite spørsmål angående det her med Demo 2000 og Petromax. Hvis du har et prosjekt som, jeg vil si åpenbart, har nok forskningshøyde til å få 50%, men så er det kanskje ikke så lett, kanskje litt mer strid om midlene i Petromax. Kan en da sende inn til begge to, eller sende inn til den ene og si at den kan vurderes for den andre, eller hvordan vil du gjøre det? Nå er jo ikke avstanden mellom Petromax og Demo veldig stor. Hvis det er Inge Lise som sitter her oppe, Inge Lise Rismark, så er hun da inne, hun jobber i både Petromax og Demo. Og Øyvind Salvesen, som er på Brønn og Boring, han har ansvaret både for Petromax og Demo. Så vi gjør jo en evaluering her, eller vi evaluerer jo. Ja, det er, ja. Vi evaluerer, vi gjør ingen evaluering, det er sånn. Departementalt språk. Vi evaluerer og ser om denne best egnet der eller der. Så et prosjekt kan ha begge deler. Men malen er kanskje forskjellig, sånn at hvis du har sendt den ene, så vil han ikke oppfylle den strenge kravet til malen. Malen er litt forskjellig, og det er ikke sant. Fordi at i Petromax så har du krav om forskningsandel. Vi har ikke det. Den forskningsandelen er borte i vår mal. Men hvis du søker, så derfor så er det enklere, kan du si, å søke til Petromax og få det over til Demo enn den andre veien. Men det vil gjøres i samråd med søker. Vi kan ikke gjøre det automatisk. Men du sa det at det er sterk konkurranse om midlene. Siste utlysning så tildelte vi 125 millioner. Ut fra en søknadsmasse var på 587 millioner. Så det er sterk konkurranse hos oss også nå. Også. Men det som er viktig å si og meddele, det er jo at det er veldig viktig med den konkurransen. For det er den første gang da viser vi behov. Når i 2012-2013
så fikk vi knapt nok søknader, for dere har mer enn nok å gjøre med oss å betjene markedet. Og der får vi ikke, hvis ikke vi får søknader, så får vi i hvert fall ikke økte bevilgninger. Så jo flere som søker, desto større mulighet er det for at vi beholder midlene, eller at det også øker. Nå jo innstillingen fra Norsk Olje og Gass, at det skal øke årlig med 100 millioner. Nå jo, det er blitt litt mer edruelig enn det Konkraft har satt tidligere. Altså, vi må sette opp på 600 millioner. Men det har gått ned til en tredjedel årlig da. Så da håper jeg inderlig en ting. Det er at fra og med 13. oktober så får jeg veldig mye å gjøre. Jo mer jeg har å gjøre, desto bedre er det. Tildeling skjer 14. desember. Og de av dere som får tildeling, det blir da meddelt i begynnelsen av januar, vil vi sende ut det som heter anmodning om revidert søknad. Og så kan man lure på hvorfor av verden skal du revidere søknaden. Den anmodningen om revidert søknad er for oss å få inn mer realistiske planer og tidsplaner på dette her, og det er den anmodningen, den reviderte søknaden, som ligger til grunn for kontrakten mellom Forskningsrådet og Demo 2000. Fordi at når vi i utlysningen så står det at første oppstartsdato er 1.1.2017. Og 1.1.2017 tror jeg det er ingen av prosjektene som er i gang. For du vet ikke om du har fått midler før uka etter. Så, og vi vet av erfaring, så tar det for de prosjektene vi har, så tar det ca. 200 dager fra tildelt midler til prosjektet er i gang. Vi gir en frist når dere får anmodet en revidert søknad, og den er kort frist. Men når du sender inn den tilbake, så har du 3 måneder på å få kontraktene på plass. Mot, egentlig, hvis du ikke klarer å få kontraktene med partnere på plass innen de 3 månedene, da er det gjerne godt, kanskje vi får midler i februar, eller i januar, og så har du sendt inn revidert søknad som vi får inn ca. 1. februar. Så har du, da sender vi ut en kontrakt, og da har du 3 måneder, så da er vi kommet ca. Til mai. Som liksom er sånn frist. Vi er ikke så firkantet, altså dere er bare å gi beskjed at her må vi jobbe mer. Så vi gir inntil 300 dager etter at dere har fått tildelingsbrev, eller altså anmodning om revidert søknad. Slik at når dere søker nå 12. oktober, så er et absolutt krav hos oss at prosjektet er i gang innen 1. november neste år. Og det er for å si at det kan realiseres. Hvis dere ikke er i gang innen den datoen, så trekker vi midlene tilbake. For da regner vi at det prosjektet er ikke liv laget. Da har du ikke den interessen hos oljeselskapet som er nødvendig for å kunne få utløse midlene i demo. Det er ikke mange det skjer med, men erfaringsmessig så er det av 10 prosjekter så er det kanskje 1 som faller ut da. Tenk situasjonen, hvis man har et nystartet firma og skal snakke om partner hele veien, og fusjonerer med et annet selskap, er det et selskap som blir partner, eller må man ha partner? Det er litt avhengig av, du kommer jo inn i en sånn litt juridisk gråsone da. Men vanligvis så gjør ikke vi noe med det. Da, altså hvis du fusjonerer med et annet selskap, så vil ikke forhold til oss være annerledes hvis du beholder organisasjonsnummeret. Men det andre selskapet kan jo da ha vært partner tidligere, for at du har, noen prosjekter går jo med deg som søker, og så har en industriell partner, og så har du en kundepartner. Altså det er er hvordan hele konstellasjonen setter seg opp da. Andre spørsmål. Det er jo servert noe mat på utsiden for de som er sultne. Selv spiste jeg frokost klokken 16:15 i dag morges, så vi
Og som sagt, ta kontakt. Jeg skal ut og besøke et selskap like etterpå her, så vi er tilgjengelig. Og så kan jeg sitere Knut Sunde i Norsk Industri. Demo 2000 er det minst byråkratiske systemet i som norske myndigheter har for støtte. Så det er bare å ringe og snakke med oss. Ja.